God kveld. Oi. Så fint å ha med tomprat-logo på svart bakgrunn. Jeg håper dere hører meg. Dette jo et helt nytt oppsett, som dere vel ser. Flyttet ned igjen I kjelleretasjen, som blitt ledig og fått rigget opp nytt studio. Nå ligger jeg 15 sekunder før dere, cirka, så det ingen som hører dette enda. Robotonene går live. Jeg vet ikke hvordan lyden eller noen ting, så dere må robe ut hvis det låg lyd eller et eller annet sånt. Mulig at mikrofonen litt langt vekk fra meg. I så fall må jeg guffe på litt her, men det kan jeg gjøre. Så jeg bare venter til jeg får noen feedback her i chatten, i live-chatten. Odi her. Odi sier god kveld. Det jo bra. Det I hvert fall en. Vi må se om det dukker opp flere. Nå skal du opp igjen da. Kom da. Kom da. Hvor beinet ditt? Sånn. Var stille I chatten. Rop ut folk hvis dere her. Jeg vil gjerne høre at det folk her. Og få en bekreftelse på at lyd og alt mulig funker. Jeg regner meg live, for det ser ut at det folk som ser på. Der kom Ella, takk. Hei Ella, hører dere meg greit? Lyd I orden? Det lågt? Må jeg guffe opp litt? Åpner jeg cola imens. ASMR. Guffer på litt her. Hei, hei, hei. Det bedre nå. Guffer på litt mer volym. Hans-Erik sier at alt ok. Maria Maria sier at det litt lågere enn vanlig. Så sier om det ble litt høyere når jeg skrur det opp. Tanje sier gratis med nytt studio. Yay! Oi, jeg må ha litt... Hvor mine sound effects? Jeg må ha litt applaus. Bare skulle ned lyden litt, så ikke blir så jævlig. Hei Sigrun, Tone som sitter ved min side her, hun sier god kveld alle sammen, hva driver dere med der ute, velkommen til nytt, det gamle studio. Ja, dette jo teknisk sett, dette jo teknisk sett det gamle studioet. Jeg må begynne å se på kamera og ikke på mikrofonen, en eller annen gang så føler jeg for å se på mikrofonen her. Dette jo teknisk sett det gamle studioet. Men da satt jeg litt lenger bak. Og hadde noen backdrops bak meg og litt sånn. Det har jeg ikke nå. Foran meg så har jeg mitt kontor. Som jeg nå skal jobbe på. Dagtid. Og så jeg opp en sånn kombo der jeg kan bruke kamera som står bak skjermen på kontoret. Som cirka 2 meter foran meg. Jeg kan bruke det til webkamera hvis jeg skal gjøre ting med jobben. Eller sitte med datamaskinen og streame. Men så har jeg fått tilbake igjen min gode, gamle godstol. Som noen av dere husker helt tilbake igjen fra Haugenstua I Oslo under pandemien 2020. Da jeg begynte å streame. Da var det denne stolen, og det var den hodeskallen bak som Thomas ikke liker hvis han dukker opp. Han blir alltid lei seg for den. Så, ja. Og så har jeg fått tilbake farge bak meg.
Jeg kan bytte farge på lyset bak. Og for dere som har fulgt med nå, geez, 2020, ja, det jo 4 år snart. Ja, 3,5 år jeg ikke streamer. Så går det an å superchatte meg hvis dere er på YouTube. Hvis dere sender en superchat, så kan dere velge farge bak. Og vi kan by på den spenstige menyen av rød, grønn, blå, cyan, magenta, gul, rosa, fiolett eller oransje. Eller ingen farge. Men det krever en superchat for å få lov. Jeg har jo egentlig magenta nå, som er favorittfargen til alle, så det er sikkert ingen som gidder å bytte. Men ja, superchat, det gir et fargebytte. Og en shoutout på streamen. Men det er altså 30. januar, klokka er litt over 10. Jeg er ganske happy. Vi har jo fått pysse opp litt her nede i kjellerstua. Kjellerstua? Under etasjen. Med en liten utleieleilighet som nå ikke lenger er leid ut. Vi har fått den tilbake igjen. Og Tone har brukt helge på å male. Dere ser ikke så mye til det her, men hun har malt kjøkkenet. Alt var kvitt før. Nå har vi malt kjøkkenet i en egen farge, og det soverommet som er bak meg her har fått en farge. Og så har vi malt alt i kvide på nytt, for det har begynt å bli litt sånn slitt. Det har sikkert ikke vært malt siden huset ble bygd for 13 år siden nå. For alt jeg vet. Så jeg kan rigge opp studio, og det er jo tricky alltid, fordi sist så hadde jeg et helt separat... Da hadde jeg studio inne på det som er soverommet som er bak meg, nei, kontoret mitt. Så hadde jeg liksom kontor der inne, som var helt separat, og så hadde jeg studio her ute. Mens nå har jeg opp en kombinasjon for å gjøre det litt mer minimalistisk, selv om det blir jo aldri minimalistisk. Det er helt... Jeg lurer på hvor mange stikkontakter jeg har plugget i. Det må jeg snakke om. Det er mellom 20 og 25 stikkontakter. Og det er jo det største tiltaket, det er å finne strøm til alt. Og det er altså så mye kabler. Og jeg tenker alltid at nå skal jeg gjøre det ryddig og greit. Og så er det 5 minutter etter jeg begynte å koble opp, så er det bare et kabeljungel av dimensjoner. Og det er liksom ikke noen enkel måte å få det skikkelig ryddig på. Så. Det får bare være sånn som det er. Det duger i alle fall. Så foran meg så har jeg studiohøytalere og skjerm og kontorpult. Datamaskin og sånne ting. Og så har jeg den skjermen som jeg ser på, som er med min venstre side, som står på en sånn arm. Så jeg kan ha den stående i synsavstand når jeg streamer, rett ut forbi bildet, så jeg kan se chatten og sånn. Men når jeg jobber, så kan jeg vri den tilbake igjen en meter bort, så jeg kan ha den på siden av den andre skjermen, så jeg har 2 skjermstoppsett på kontoret mitt. Det er veldig kjekt å ha den på en bevegelig arm, så jeg kan bruke den til begge deler. Så har jeg en softbox her oppe. Det er den jeg mest misfornøyd med, for den kommer til å være litt i veien, sammen med mikrofonen. Jeg har en shotgun-mikrofon over meg her. Jeg liker jo egentlig et oppsett som bare kan stå uberørt, sånn at når jeg skal streame, så er det bare å skru på kamera og se i gang. Men det oppsettet jeg har nå, så må jeg... flytter litt på den mikrofonen når jeg ikke bruker den, for ellers kommer jeg til å stange hovedet i den hele tiden når jeg jobber. Så får jeg se om den softboxen blir i veien, eller om det går greit å bare ha den stående der, eller om jeg må liksom vri den litt vekk når jeg ikke har den i bruk. Men alt dette bryr dere sikkert ikke så veldig mye om. Så hvis dere vil snakke om noe annet, så er det bare å bruke chatten inn på YouTube helst. Det går an å skrive kommentarer inne på Facebook og på Twitter også, eller X. Skal de dukke opp på skjermen min. Men det beste er å bruke YouTube. Gå inn på YouTube og finn streamen min. Inne på tvilsomt med Kjomli, eller bare søk etter Tomprat Live. Så finner dere den, og da får dere opp live-chatten på YouTube, som er best å følge med på. Og der kan dere som sagt superchatte meg, hvis dere vil ta kontroll over fargene her bak. Vi tar en liten parade. Vi kan ha rødt. Vi kan ha grønt. Den er litt kvalmende. Blå. Så litt lille ut. Cyan. Magenta som vi hadde. Gul. Rosa. Fiolett.
eller oransje. Jeg setter den på rød nå. Folk er rolig i dag. Lite trøkk i chatten. Jeg har ikke kommet på noen ny podcast-episode. Skal se om jeg kan få ut en i morgen, kanskje. Rett og slett fordi jeg har prioritert tid på etter jeg kom hjem ifra. Jeg var på en liten turné igjen med Dag Sørås. Så der, ja, der kom Thomas. Du kom sent, Thomas, og jeg jo allerede pekt ut skjelettet for deg, eller hodeskallen. Som jeg vet du er veldig glad i. Beklager for det, altså. Men den må der. Det er ikke den ekte hodeskallen. Den ekte hodeskallen, den står oppe i stua. Dette er bare en fake plastic skull. Glemmer å vise kommentarer her. Men Tone sier at superchat er lik fargebytte på bakgrunnen. Thomas sier, nå fikk jeg flashback til de tidligere streamene. Dine, hvor du også lekte med LED-lysene. Ja, det synes jeg er litt koselig. Jeg får litt sånn flashback til Haugenstua og pandemi og de gode dagene som var da. Nesten samme oppsettet. Der oppdager Thomas hodeskallen. Ja, det er 4 år siden, basically. Pandemien startet. Tid flyger. Dobbel flashback, LED-lys og hodeskalle. Ja. Men det jeg skulle si var at jeg har vært, som dere vet hvis dere hører på podcasten, så jobber jeg jo med en fotobok om Dag Sørås. Og følger han på turnéen i 2024. Siste del av turnéen. Så for et par helger siden så var jeg jo i Tromsø med han. Og nå denne helgen så var jeg først i Asker. Der hadde han først et barselshow. Et show for noen utvalgte mødre med babyer. Så der var... så det var en spesiell opplevelse. Dag som hadde en halvtime stand-up for nybakte mødre mens babyer så kravlet rundt. Og damene satt og amma og det var barnevogne overalt og... Morsomt, så det fikk jeg tatt noen gøye bilder av, og så hadde han et vanlig show på kvelden i Asker. Dagen etterpå så fløy vi opp til Trondheim, så hadde han 2 show i Trondheim på byscenen der. Og dagen etterpå så kjørte vi et par timer til Åfjord kommune, et par timer nord for, hva blir det, nordvest omtrent for Trondheim. Litt lite sted. Som aldri hadde hatt stand-up før. Så Dag var den første, og veldig spent på hvordan det skulle gå, men det ble en dundrende suksess, og vi hadde det supergøy etterpå. Og så ble det opp grytidlig på søndagen for å kjøre tilbake igjen til Værnes og ta et fly tilbake igjen til Oslo, og så måtte jeg vente i Oslo i 4 timer vel på Gardermoen for å ta fly videre til Kristiansand. Men det var gøy. Ulempen var at jeg var syk mesteparten av turen. Jeg ble vel syk sånn den dagen eller kvelden før jeg reiste. Men jeg hadde jo betalt såpass mye for billetter, hotell og fly, og jeg måtte bare gjøre det, så det gikk. Men de 2 første dagene der var litt sånn heavy, og føler seg skikkelig dårlig, og samtidig skal liksom henge med og ut og ta bilder. Men den siste dagen så var jeg noenlunde i form igjen. Så da jeg kom hjem derifra på søndag kveld, så hadde jo Tone malt der nede, gjort det klart. Og på mandag kveld så begynte jeg å flytte ganske sent, heller enn å spille inn podcast, sånn som jeg normalt gjør på en mandag kveld. Og så fortsatte jeg i dag, kombinert å jobbe litt og flytte ned litt, og etter jeg hadde jobbet i stunden så gjorde jeg ferdig studiodelen med lys og kamera og sånne ting, sånn at jeg kunne livestreame i kveld. Så det er mulig det blir noen justeringer. Dette er jo første forsøk med det nye oppsettet, men foreløpig så ser det ut til å fungere greit. Hvis ikke dere er noe å klage på.
Thomas sier, jeg har hørt om babykino, men ikke baby stand-up. Going South sier, Haugen Stua tjener penger, Jesse Jones. Er det en tekstsnutt eller et eller annet? En sangtitel, jeg vet ikke. Eller er det bare improvisasjon? Thomas spør om alle skader etter vannlekkasje og leieboeren reparert. Ja, det blir jo alltid litt slitasje når du har en leieboer, og vi hadde jo den lekkasjen på badet her i høst. Den er fiksa. Det ble dyrt, men den er fiksa. Latterlig at det skal koste så mye penger for basically bare å bytte ut en slug. Men det, når det er flislagt og membran og alt dette her, så må du spesialkompetanse til, og det koster penger, så det kommer jo på en 70 000 eller sånn. Det ruinerte meg ganske kraftig. Men sånn er det å være huseier. Og Tone er som sagt malt der, og det begynner å se ganske fint ut, så jeg tror vi er stort sett i rute igjen nå. Ikke det dukker opp noen nye katastrofer. Jeg er alltid litt redd når det er så ekstremt med regn, og så vanvittig mye snø som er smeltet. Så blir en jo alltid nervøs, og så kommer noen lekkasje en annen plass. Det lekker inn gjennom en vegg et eller annet sted eller sånn, men foreløpig så har vi ikke sett noe til det. Jeg vet at naboen har hatt litt trøbbel med det, så håper virkelig ikke det skulle skje. Men nå er vi jo øyeblikk i februar, og meg og Tone er vel den første ritualet med at 1. mars, det er liksom, det er vendepunktet. Når vi bikker 1. mars, da går det an å virkelig begynne å tenke, nå går vi mot varmere tider. Det kan jo alltid gå alle veier, men det er liksom etter 1. mars, da begynner det. Så det er jo en måned igjen. Men det er jo meldt i hvert fall de to neste ukene, så det er meldt temmelig varmt. Så hvis det holder seg på plussida, så skal jeg ikke klage så mye. Going South sier at dette var en hiphop-låt om Haugenstua. Ja, Haugenstua var en fin plass, må jeg si. Jeg likte Haugenstua. Det var en utrolig koselig plass å bo. Så det har jeg gjort de siste dagene. Og når jeg er på denne turnéen med Dag, så filmer jeg jo dere som er Patreons inne på patreon.com/kjomli. Får jo tilgang på videoer som jeg filmer mens jeg er på turnéen. Jeg har lagt ut en fra Tromsø-turen. Jeg har ikke begynt på den andre enda, men jeg håper i løpet av uka eller til helgen eller noe sånt, så skal jeg få ut nummer to, og den blir jo enda mer omfattende, for den første inkluderte jo bare ett show i Tromsø. Denne inkluderer jo to show i Asker, to show i Trondheim, og en i Åfjord, så det er jo fem show. Derfor så, jeg husker ikke hvor mye jeg filmer, så det kan jo være det blir to videoer eller tre. Men det kan godt være det bare blir en. Siden jeg ikke var helt i form, så sleide jeg litt med å filme meg selv og sånn. Jeg husker ikke helt hvor mye materiale jeg egentlig har, men jeg skal få redigert det sammen til en film. Så hvis dere vil se de filmene, der dere ser hvordan det er backstage og henger med Dag og andre relevante folk, så må dere få med dere det inne på Patreon. Vise litt klipp ifra showet hans. Ikke så mye, kan ikke spoile det helt, men det er gøy, så de får se både reise og litt tanker underveis og litt prat med Dag. Og denne gangen fikk jeg med litt mer prating med Dag enn det jeg gjorde sist. Og så tar jeg jo bilder, som sagt, som er hovedmålet, når jeg klipper inn litt av bildene i videoen, så dere får en liten teaser av hva som kan komme i boken etter hvert. Men det blir jo, det er jo mange show igjen enda om to uker, eller ikke to, ja, om nesten to uker, 10 dager. Så skal jeg jo til Bryne på et show der, og så er det show i Stavanger dagen etterpå. Og så er det Sogndal og Førde og Drammen, og så blir det Oslo som er siste showet der han skal filme det. Så det er jo fortsatt 6 show igjen jeg skal ta bilder av. Så alt i alt så blir det jo mange tusen bilder, og så skal jeg da sile det ned til, ja, jeg vet ikke hvor mange jeg får plass til i boken, men det blir i hvert fall bare en ørliten prosentandel.
Thomas sier, en kan vel øke boliglånet innenfor rimelighetens grenser om det skulle skje noe ekstremt, type lekktak eller vannlekkasje som ikke dekkes av forsikringen. Opps, tinglysingsgebyr, eventuelt økt rente. Hvis belåningsgraden passerer en terskel. Ja, det er jo alltid en mulighet for det. Nå har jeg jo gode forsikringer. Det er bare det at det badet er jo selvfølgelig den ene tingen omtrent som ikke er dekket av forsikringen når det har gått mer enn 10 år etter at badet ble bygd. Så dekker de jo ikke vannlekkasje lenger. Eller alle andre typer skader, for naturskader, soppbråte, insekter, rør som sprenger lekk, brann, alle sånne ting skal jo være dekket av forsikringen. Så jeg tror vi har opplevd den verste tingen, den ene tingen som sånn aldri er dekket av forsikring. Ja, det er sikkert mange ting som ikke er dekket av forsikring. Alt det som kan skje er sikkert ikke dekket av forsikring når alt kommer til alt. Men skulle det ikke være dekket forsikring, som Thomas sier, så kan en jo øke boliglånet, sannsynligvis. Men det er jo mye styr med det, da må du ha inn og få ny verdivurdering og mange greier, tror jeg. Så det er jo en prosess, men jeg gidder ikke tenke på det, satte på at det ikke skjer i løpet av den tiden vi skal bo her. Flytter vi nå som du har fått nytt studio? Nei, nå er vi støkk. Ellers vil jeg minne dere på at det går an å gi en tommel opp på videoen, enten du er på Facebook eller YouTube. Hvis du er på Twitter, så kan du like sikkert, retweete, så enda flere får se. Og hvis dere har noen gode spørsmål om et eller annet, så fyr løs i chatten. Altid gøy å sitte og svare på spørsmål om alt mellom himmel og jord, som jeg eventuelt kan eller ikke kan svare på. Thomas sier, hei, hvor er alle de andre? Det er jo noen dager siden siste stream, har ikke folk fått varsel? Nå slo det meg jo plutselig at jeg har glemt å varsle det på Patreon. Det pleier jeg jo å gjøre. Dere får sende en melding til alle dere kjenner som pleier å være her i de kanalene dere har. Jeg har ikke postet i Discord, men det kan noen andre gjøre. Kanskje. Ellers er det jo synlig på Facebook og Twitter og sånn, så det er vel noen som burde få det med seg. Ella spør hvordan syk var jeg, eller var du? For det var bare en forkjølelse. En vet jo aldri nå til dags når en er forkjølet, om det egentlig er covid eller ikke, men jeg testet meg ikke. Det kjentes ikke ut som du antar den forkjølelse. I hvert fall veldig annerledes enn når jeg hadde covid sist. Så jeg tror det var en forkjølelse. Og det var ikke noe sånn, jeg var jo ikke veldig syk, men jeg følte meg slapp og litt vondt i hovedet og tett i systemet. Dårlig i magen. Det verste var på flyet den ene dagen når vi skulle lande i Trondheim, så fikk jeg så sinnssyk sånn bihulespreng på grunn av trykkforandringen. Og det var sånn jeg tenkte, nei, nå må jeg på internett og google, kan bihulene fysisk sprekke? Kan du påføre deg selv en hjerneskade? Kan trommehinnene sprekke? Og det kan de. For det kjentes ut som fysisk som at trommehinnene bulte. Og liksom bare kjenne at men det var så intens at noen sa stakk kniva inn i panna mi, og tårene bare rant og rant. Det var så flaut, for det bare så ut som at det var hylgrein, men jeg klarte ikke å stoppe det, så tårene bare rant ned over kinnene. Men jeg overlevde. Så fort vi kom på bakken, så trykket ble utjevnet, så gikk det. Gikk med litt Ibux og Paracet underveis. Det hjalp. Thomas sier, ja, vi fortsetter å kalle det for Twitter. En dag må vel Elon Musk gi seg. Det tviler jeg på. Med mindre han skal finne på å selge det igjen, og noen andre teger over, så kan det være de rename det til Twitter igjen. Men Elon vil jo kalle alt for X. Going South la en link på min facevegg. Så hyggelig.
et eksempel til etterfølgelse. Dr. Greengood sier fint å se du frisk og rask. Stå på. Takk for det. Ja, jeg 95% frisk igjen. Litt tett i systemet. Det, verste, det glemte jeg å si. Det verste er jo, og dette snakker jeg jo litt om i videoen som kommer på Patreon etter hvert, men jeg snakker jo litt om hvor tett jeg er i brystet. Jeg har jo denne kronisk obstruktive bronkitten som trigges ganger for en luftveisinfeksjon. Og det kjenner jeg litt på enda. Men det var ekstra ille i helge. Det var sånn, høres helt astmatisk ut. Astmatisk ut. Det er tungt å puste, det er skikkelig, ja. Ja, Tone, nå må du komme og svare. Hvordan går det med Tone? Du valgte å flytte tilbake til, ikke akkurat så urbane Vennesla. Hør på podcasten til Tone, som heter Nerve, for de som ikke har fått med seg det. Der forteller hun i det vi og breie om det. Det var Kudos Gamer også. God kveld. Tone sier, kan ikke noen kjøpe X og tilbakeføre det til, til Twitter slik det var? Det må jo være penger å hente i det. Jeg vet ikke. De tapte vel stort sett penger hele tiden, de som drev Twitter tidligere. Helt frem til helt på slutten vel, så begynte de vel å gå litt i pluss, men de sleide jo med å tjene penger. Men nå har de jo tapt enda mer med den nye. X er jo blitt verdig å gi. Ja. Det som er av annonsører på X nå er jo stort sett kryptovaluta. Annen hver tweet er jo en sånn kryptospam. Og så er det ekstremt mye pornospam og ekstremt mye AI-spam. Det er sånn, ja, overalt så er det bare når du scroller i feeden og på kommentarer og sånn, så er det bare sånn bilder av en hot ung dame, og så står det liksom teksten de har brukt for å generere, sånn blonde woman standing in the forest with a white blouse, bla bla bla. See how you can make this on, og så skal de sende deg en eller annen plass. Og så er det jo skjult det der annonsegreiene, så tidligere så var det ganske tydelig merket med annonser. Nå ser du ikke at det er annonser, med mindre du ser en liten, diffus tekst oppe i høyre hjørne, som viser at det er en annonse, men det, de skjuler det så godt de kan, liksom. Nei, jeg tror FN får kjøpe X, og drive det som en sånn internasjonal veldedighet. For det er jo en viktig rolle. Det hadde i hvert fall det sånn som det var før, så var det jo faktisk en arena som var ganske så viktig, både for nyhetsformidling, men også forskning. Det er jo synd at en ganske betydelig andel av forskere har ditchet X nå. Og det var jo en plass de brukte mye til å liksom diskutere med kollegaer og dele ny forskning og sånne ting. Så det er jo en viktig plattform. Det er jo bare synd at noen må betale for det. Og da må de tjene penger. Kudos Gamer sier at ser at han Kjetil Tveit har fortsatt å lagt ut Twitter-tråder om Ingeborg Senneset, og at hun visst nok er ansvarlig for mange tusen døde. Ja, jeg ser det. Han og Steigan og Co. driver jo på med det. Jeg tror jo ikke sånne ting har så fryktelig stor betydning, for det er jo ikke noe som veldig mange bryr seg om, tror jeg. Det er jo preaching to the choir. I aller høyeste grad. De som allerede kan tenke seg å ha den type meninger er jo så lost i forfør at det liksom sånn, det gjør ikke så fryktelig mye skade, men det er jo det er irriterende i sin dumhet. Det er bare irriterende å se at noen kan bli så hjernedød. At det er konklusjonen de trekker. Thomas sier kjipe ting for tida. Lillebjørn Nilsen, eller Veslebjørn Nilsen, som han ble kalt i en ny norsk avis, er ikke med oss lenger. Og så er det dagens video fra Israel med angrep inne på sykehuset.
Ja, det gjør man meg nok av ting å være deprimert over. Thomas sier mange gode minner relatert til Lillebjørn Nilsen. Ikke skjedde at jeg gråter om en kjendis har gått bort, men denne gangen skjedde det. Jeg håper ikke noen hørte det, Tone. Nei, du må nok være kanskje 40 pluss for å ha noe forhold til Lillebjørn Nilsen i noe særlig grad, med mindre du har gått gitarkurs. Det er jo der jeg ikke mest forhold til Lillebjørn Nilsen, for jeg jobbet jo som musikklærer på musikkskole tidligere. Underviste i forskjellige instrumenter, og en av de var jo nybegynnere på gitar, og da brukte vi jo selvfølgelig Lillebjørn Nilsen sin gitarbok, som jo er en klassiker, den kom vel ut på var tidlig 80-tall eller 70-tall. Men jeg fortsatt i bruk, det er liksom den ultimate læreboka for å lære å spille gitar, og like relevant fortsatt. Og den var jo veldig bra. Så den var jo, det var jo det. Det var jo den jeg brukte når jeg skulle lære kidsa å spille gitar i sin tid. Så jeg er jo jeg er jo det forhold til han, og så tror jeg jo en del er på min alder og litt yngre er kanskje mest forhold til han gjennom gitarkammeratene, med Halvdan Sivertsen og Øystein Sunde og Jan Eggum, som jo gjorde det ganske stort på, hva tid var det, 90-tallet. En slags norsk versjon av Traveling Wilburys. Men ellers er han jo selvfølgelig mange klassikere som med i den litt eldre garde husker. Thomas sier, vi som er litt eldre og var barn på 70-tallet, vanskelig å forklare hvor god stemning det var med ham, med flere den gangen. Trondviggo Torgersen, Knudsen Ludvigsen, KLM og mange andre. Og Fleksnes. Ja, nei, han var jo liksom, han var den der, han var en av disse her hjørnesteinene i liksom den gode gamle 80-talls NRK, der alle så på samme kanal og alt var liksom bare enkelt og koselig. Hvem er din favorittgitarkamerat, spør Erik. Det var jo litt av et spørsmål. Det er litt tilfeldig. Altså, Jan Eggum har jeg ikke hørt super mye på. Han har noen fine sanger, men jeg har liksom ikke vært noen stor Jan Eggum fan, sånn sett. Øystein Sunde hadde jo mye populære sanger på 80-tallet. Men jeg tror på en måte, og selvfølgelig Lillebjørn Nilsen som jeg snakker om, men jeg tror på en måte kanskje Halvdan Sivertsen er den jeg har mest forhold til, og det er egentlig gjennom tensing og kor i gamle dager, for da sang vi jo Sommerfugl i Vinterland, og Sommerfugl i Vinterland ble en sånn anthem, nesten. Hva kaller du det på norsk? En sånn fanesang, hvis jeg nå setter det. For en sånn antirasismebevegelse som jeg var involvert i Sirdal på 80- og 90-tallet. Der vi arrangerte forskjellige konserter, samlet inn penger til Kenya og sånne ting. Og jobbet mye med antirasisme. Dette var jo på en tid da du hadde folkeaksjon mot innvandring med Steinar Myrdal og alt dette her, ikke sant? Det er det som jeg liker å snakke om, at i den tiden så var det jo rasisme. Da var det sånn, vi liker ikke svarte, eller svartinger. Vi liker ikke utlendinger. Og så tror jeg mye snudde etter Benjamin Hermansen ble drept. Jeg tror da drepte en jo for helt frem til slutten av 90-tallet så var det jo en mye mer åpenlys rasisme, der det var sånn at du likte bare ikke farger mennesker. Så kom drapet på Benjamin Hermansen, og så tror jeg på en måte mye snudde da, at da var det ikke stuerent lenger. Ikke at det noen gang var stuerent, men da kunne du på en måte ikke si det, for da hadde nynazister drept en uskyldig ung gutt, bare fordi han var mørkhudet. Og så var det jo litt stille i stund, og så begynte jo gradvis denne her nye rasismen å krype frem, som denne gangen hette at du var kritisk til islam.
som jo var akkurat de samme folkene, eller ungene til de folkene som tidligere var med i folkeaksjonen mot innvandring og sånne ting. Så ungene til rasisterne var nå plutselig islamkritikere, som egentlig var bare akkurat det samme, bare at du kunne ikke lenger si at du var kritisk til hudfarge, så nå måtte du heller pakke det inn i at du var kritisk til en religion. Så tror jeg jo at 90% av de som er kritisk til islam, tror at enhver inder med turban når jeg var liten. Jeg har liksom aldri sagt det ordet i voksen alder, så nå ble det sånn turban. Jeg tror de tror at folk med turban er muslimer, for eksempel, som en hovedsak. Alle som kler seg litt annerledes, eller litt mørke i huden, er muslimer. Selv når det er innvandrere fra kristne afrikanske land, så er det fortsatt muslimer, bare fordi de er mørke i huden. Så islam er jo bare blitt Det er bare blitt en annen måte å si mørkhuda på. Hvorfor begynte jeg å snakke om det? Jo, for det er Halvdan Sivertsen. Jo, for da var jo Sommerfugl i Vinterland, det var jo en sang som handler om det på mange måter. En utrolig fin tekst. Fin melodi, for så vidt. Om en innvandrer som kommer til Norge og liksom hvordan det kan være. Det er ikke så lett å komme fra en helt annen kultur og sånn, å komme til kalde, snøfylte vinter-Norge, ensom og forlatt. Så det tror jeg gjorde at Halvdan Sivertsen på mange måter ble han jeg hadde mest forhold til. Og så er det jo selvfølgelig Labbetuss og alt dette her også, som Halvdan Sivertsen var jo en figur i min oppvekst. Det var han som var programlederen. Det var vel det. Hva hette? Øyvind? Nei. Det var ikke han som var eieren til Labbetuss, liksom. Det var ikke det. Bare Labbetuss, jeg selvfølgelig. Skulle være bikkja. Jeg kjenner bare ikke på navnet han som var inne i, han som var Labbetuss. Jeg ser han jo for meg når jeg kommer, så det er sikkert noen som sier det snart i chatten. Øyvind, Øystein, Øy, Mø, Blunk. Har du hatt den Blunk? Øyvind Blunk, nei. Nei, så den er stille for meg. Mulig er blant. Thomas sier, jeg hadde en skikkelig hyggelig onkel som spilte gitar. Vi sang Barn og Regnbuen på barneskolen. Prøv å snakke om regnbuer nå og se hvor god stemningen blir. Folk er idioter. Ellen sier god kveld. Det er ikke flaut å bruke capo, er sitatet fra gitarboka som fester seg i min lille hjerne. Nei, en capo er et nyttig verktøy. Bruker capo, så trenger du bare lære deg en E, så er det det gående. Erik sier, jeg har mer eggum enn Lillebjørn, men måtte høre hans 40-spor-album i går, så nære vi var. Er den vakreste. Enklere å lære å spille gitar med Lillebjørn Nilsen enn med Øystein Sunde, da. Ja, det vil jeg si. Geir Børresen, ja. Sier Maria. Det var det navnet jeg var på jakt etter. Og hvem var han? Geir Børresen var han som eide Labbetuss? Ja, det var han som var Labbetuss. Han som satt inne i kostymet. Var det kostymet også? Nei, Labbetuss var en mann. Nei, da husker jeg ikke det heter. En mann i hundekostyme. Jeg tenker vel ikke feil når jeg sier at det var Geir Børresen som var inne i Labbetuss som jeg googlet. Når du sier Labbetuss, så tenker jeg på en sånn ordentlig hund. Da ser jeg på, da er det en sånn Labbetuss-hund. Det er jo blitt en egen rase, liksom. Det er som heter Labbetuss. Så ser jeg ikke for meg et kostyme. Ja. For en generasjon barn som vokste opp på 80- og 90-tallet var Geir Børresen kjent for å være mannen inne i Labbetuss og Max Mekker på Sesamstasjonen. Ja, Max Mekker, han husker jeg inne der, da. Var han inne i Labbetuss? Ja, han var både inne i Labbetuss og Max Mekker. Kinky fyr.
Thomas og onkel Laurits her på video glemmer vi selvsagt aldri. Tidsånden tatt på kornet, overgangen fra en felles kollektiv kultur til at alle ser på sine ting individuelt, lenge fra Netflix til og med. Ja, Thomas jo noen år eldre enn meg, så jeg husker ikke så fryktelig mye i for 70-tallet. Det er vel der mine første minner så vidt begynner, men det er nok mer 80-tallet for meg. Lillebjørn Nilsen er nesten Norges John Lennon når jeg tenker på en himmel full av stjerner. Ja, det er egentlig veldig sant. Det er creepy. Labbetus, det var super creepy. Oh my god. Forskjellen på Lillebjørn Nilsen og John Lennon er jo at John Lennon skrev jo både tekst og melodi, mens Lillebjørn Nilsen bare skrev teksten. Kudo skrev meg og sier, dette samtaleemnet har jeg absolutt ingenting å bidra med. Nei, du må nok være født før 1980. Minst for han og der. Og så, kveldens første superchat. Det var ikke verst, de får Terje. Hei Gunnar, long time og så videre. Jeg ønsker meg magenta bakgrunnslys. Jeg visste det kom. Yeah. Det er bra, Terje. Jeg må ha en... Da switcher vi til magenta, takket være Terje. 3, 2, 1. Litt tamme i fargen, men... subtil og fin. Thomas sier sørre til alle dere som er litt yngre. Men det er godt ment. Vi hadde noen fine greier som dere kom... litt senere. Dere som kom litt senere i klipp av. Ja, alt er bare gått nedover etter Labbetuss. Og hei til Tone og andre kjente også selvfølgelig, sier Terje. Ja, Terje gikk foran med et godt eksempel. Nå trenger vi en fargekrig her. Hvis noen nå kan superchatte og få grønt, så blir Terje blakk. Thomas sier, jeg er født i 1971, men Lillebjørn ble stor allerede i 1973. Øystein Sunde var så tidlig i gang, på 70-tallet faktisk. Ja, det var 10. Jeg hadde jo en, når jeg var i Tromsø, så møtte jeg en av mine patrons, som ville ta en kaffe med meg, og han var sønn av en av medlemmerne av Banana Airlines. Du skal være ganske gammel, tenker jeg, da, for når han sier at faren min spilte i Banana Airlines, så er jeg bare sånn, yes, det er ganske kult. Jeg tror ikke det er så veldig mange i dag som hverken har hørt om Banana Airlines, eller synes det er så fryktelig kult. Jeg er litt skuffet nå over at ikke Banana Airlines faktisk var et flyselskap nå. Hadde ikke det vært. Om Elon Musk vil kjøpe opp SAS og så rename det til Banana Airlines. Tenk det hvor kult det hadde vært da. Nå har bare gule fly liksom, galt til Banana Airlines. Bygge om flyene så de er formet som banana. Sikt å tenke på at det har dreit 50 år siden. Ja, det var i... Hvor var det en? Jo, det var i Åfjord. Da hadde de en veldig god bar på hotellet. Og Dag ville ta en liten drink før showet. Så vi bestilte en drink, og jeg er jo ikke så avansert på alkohol. Jeg vet aldri hva jeg skal bestille. Så det blir ofte sånn, jeg har ikke noen portvin, for det er liksom enkelt og greit. Og det har de ofte ikke, så slipper jeg under.
Men det hadde de. Men de hadde en portvin som de hadde i både 10, 20, 30, 40 og 50 år. Og jeg har bare smakt portvin opp til 40 år tidligere, 40 år gammel, 40 år på fat. Så jeg måtte jo slå til på 50 år på fat. Og den kostet jo fuckings 160 kroner per centiliter. Så jeg kunne velge mellom, ville jeg ha 1, 2, 3, 4 centiliter. Jeg tok 2 centiliter, så det ble 320 kroner for liksom to teskjeier med, nei, litt mer enn det. Men ja, en liten munnfull av 50 år gammel portvin. 50. Så det er litt morsomt at den ble lagt på fad et halvt år før jeg ble født, eller omtrent når jeg ble født. Den var like gammel som meg. Var det verdt det? Nei. På ingen slags måte. Så mye glede får jeg ikke ut av det, men det var litt bare for det sånn, ok, nå hadde jeg sjansen til å prøve, bare for å se om det var noen forskjell. Og 1 centiliter hørtes veldig lite ut. 2 er ikke mye det heller, men det var i hvert fall nok til å sippe 3 ganger. Og konklusjonen ble at det smakte vel egentlig ikke noe betydelig forskjell på 50 år og 40 år. Men det er ganske stor forskjell på 40 år og 20 år, for eksempel, eller 10 år. Det er en markant forskjell. Når du kommer, og jeg tror 40 er den magiske grensen, når du har kommet opp i 40 år, da er det ikke så mye mer å hente. Kudos skal jeg med seg, jeg ligger i sengen og jeg begynner å bli sulten, er så fryktelig irriterende. Ja, det kommer jo litt an på. Hvis du bor i en liten hybel, så er det sikkert ikke så langt til kjøkkenet. Thomas sier, hvor mye må jeg superchatte for å fjerne hodskallen? Det begynner på 1000 kroner, det. Terje sier at om Elon hadde kjøpt et flyselskap, så hadde det så klart blitt X Airlines, dessverre. Da hadde det blitt Flight X, Plane X, Air X. Hvilke kjendiser tror du dør i 2024, Gunnar? Jeg har ikke oversikt over hvor gamle de forskjellige er. Jeg tror Gene Hackman dør i 2024. Jeg er litt mer spent på om noen litt yngre kjendiser kommer til å dø. Sånn før sin tid, holdt det på seg. Før sin tilmålte tid. Kaila, skal du være med på stream? Skal du være med på stream? Kom det. Kom det. Nei, det klarer jeg ikke å ta på strak arm, kudos, gamer. Tone sier, du får prøve deg frem da, Thomas. Jeg kan tenke på et tall, og så får du bare superchatte og superchatte. Helt til du treffer det tallet eller mer. Thomas er i portveien, og der kommer vi på portveien 2-gitt, for dem som kom litt senere på 80-tallet. Og det var Eli Rygg, og hva er det han heter? Portveien 2. Var ikke det han der samme som var med i Våg og Vind? Var ikke det han Våg og Vind-fyren som var med i Portveien 2? Jarl Goli. Hæ? Jarl Goli. Jarl Goli, ja, stemmer det. Det var han Våg og Vind-fyren, var det ikke det? Våg og Vind husker jeg så på TV, det var liten. Det var sikkert fordi du hadde andre kanaler enn NRK. Det var noe vi fikk TV3 sikkert. Det kom med Våg og Vind. Jeg hadde aldri TV3. På landet i en vanlig arbeiderklassefamilie. Jarl Goli, det stemmer. Han var en kjekkass i sin tid. Han var kjekkass. Men Portveien 2 var jo helt forferdelig. Men de der ja. Dukke, de der hånddukkene. Det likte jeg, smitt og smule. Han likte ikke så godt den giraffen som stadig gikk. Nei, giraffen var forferdelig. Man må slutte med det der dukke, hånddukke-greiene.
Det beste programmet i barne-TV, det var jo... Et puslespill. Hva er det han heter nå igjen? Med Vidar... Og Theodor. Theodor var jo favoritten. Det gikk jo bra, jo. Hva er dette? Vidar... Vidar Lønn Andersen, ja. Det var nok noe av det mest koselige. Har du sett denne gang? Et puslespill, eller hva det heter, ikke hva programmet heter, men noe sånt. Det var sånn svær vegg med puslespill. Du begynte liksom med ei, men brikkene var sånn halvmeter store brikker. Sikkert med noen magneter på en sånn, så de satte opp første en, og så skulle de synge en sang, og så tror jeg det var noen unger i studio og sånn. Det var så tilfredsstillende, for det var sånn, det føltes, det så så godt ut. Ja. Og smekket de der svære brikkene på plass, og de bare passet inn i hverandre. Ja. Og liksom klapset seg fast til veggen. Og jeg fikk så utrolig tilfredsstillelse av å se at han liksom satte de store brikkene på plass. Jo, jeg tror jeg så noe, sånn det var veldig liten, da et eller annet sånn langt bak i minnet, som var noe sånn så svære brikker. Ja, det var tida. Terje tipper at Clint Eastwood døy. Det er selvfølgelig et valg, nei, hva heter det? Et eller annet med god odds, vil jeg tro. Han begynner å bli god og gammel. God kveld, Sindre. Karline spør, har du sett Love is Blind Sweden? Nei, men begynte på det en dag ikke jeg var i, helt til stede. Var det når jeg hadde kommet hjem fra Tromsø, jeg var ganske sliten, jeg klarte ikke å konsentrere meg, så... Vi så vel litt av første episode, så sa jeg klarer ikke å henge med, så... Du har ikke sett noe mer, er du? Ja, for sånn for tid. Det er så mye å se. Terje mener at de har gode lyd i år. Gammel han blitt. Han blir ikke så gammel han. Ikke så ung heller. Han er 60 år, kanskje. Jeg tenker at han er sånn samme alder som mine foreldre. Født i 1957. Ja, det er faktisk... 66 år. Det er faktisk året yngre enn mine foreldre. Jeg tror ikke han døy ennå. Han er for ung til det. Han er for ung ennå. Ella slår et slag for halv sju og Pelle Parafin. Halv sju var jo selvfølgelig en kulturell påle i oppveksten min. Men jeg synes jo Pelle Parafin og den gjengen der var litt sånn skumle. Men hun der, hva er det hun heter med igjen? Hun er død, er jo ikke det. Pelle Parafins bøljeband. Serum, sannhetsserum, ja. Er det den? Ja. Det husker jeg gikk da jeg var liten, jeg husker den sangen. Det var Billy Betong, som ble spilt av Billy Johansson. Så var det Frida Frosk, som var Liv Åkvik. Guttorm Grevling, spilt av Torstein Dulsrud. Kåre Kellner, spilt av Henning Vesteng. Leon Latex, som var spilt av Anders Rogg. Det er jo han jeg husker best, han og Kine Hellebust. Pelle Parafin, spilt av Arne Garvang. Ragnar Rekkverk, spilt av Anne Nyhutsmo.
I Utstumo. Sandra Salamander spilte Marianne Krognes, jeg husker jo godt. Randi spilte av Kine Hellebust, Ronny spilte av Jon Ny Utstumo. Jeg husker nok Marianne Krognes og Kine Hellebust og Anders Rogg best, for jeg synes han Anders Rogg var litt sånn ekkel. Og Kine var veldig skummel, Kine Hellebust. Marianne Krognes spilte jo litt sånn babe. Ja, hvis vi begynner å snakke om skummel, så er det jo selvfølgelig... Flåklippa. Nei. Jo. Pumpel og pilt. Pumpel og pilt. Pernille. Reparere. Konstruere. Nei. Nå, Pernille, var ikke det også? Eller er hun med i pumpel og pilt? Ja, det er pumpel og pilt. Ah, ja. Pernille! Kajsa Baktus var jo... Ja, Kajsa Baktus. Kajsa Baktus er vel bare en eneste film. Det føles som at det liksom var en serie som gikk med masse episoder. Ja. Men det er vel egentlig bare å lage en filmatisering av denne boken som bare ble vist 1000 ganger per år på NRK. Så det føltes som at du kunne liksom bare se det om igjen og om igjen. Vise Kajsa Baktus igjen og igjen og igjen. Innbilde meg i hvert fall, for jeg har sett det så mange ganger. Ellen sier det beste på barne-TV var innslag fra forskjellige fabrikker, samlebånd og produksjonsfetisj nesten. Det husker jeg faktisk ikke at de viste det. Men de derimot husker jeg jo trim for eldre. Helt hvis du var syk og ikke kunne gå på skolen. Det eneste du kunne gjøre var å se NRK, for det var ikke noen andre kanaler. Og på formiddagen da, sånn i 10-10 eller et eller annet sånt, så viste de jo trim for eldre. Jeg husker ikke hva hette noe programlederen der. Men hun stod fremme, og så sto alle med hver sin stol, og så gikk sånne pensjonister på 80 år, gikk sånn sakte rundt stolen. Så gjorde de noen bevegelser. Jeg ser aldri at det var TV i gamle dager. De bare filmet det. Noen gamlinger som stod i en 20 minutter, eller hva det var, og bare gikk rundt en stol, og så var det liksom underholdning. Men det var den tiden TV skulle være oppbyggelig, vet du. Skulle være nyttig, så det, du kunne stå hjemme og gjøre. Alle gamle kunne stå hjemme og gjøre de samme øvelsene med dem. Ikke så mye av det nå lenger. Sånne interaktive show der du... Apropos interaktive show, da snakket vi 90-tallet når de hadde de der programmene etter skolen der du kunne ringe inn og spille sånn med telefonen og trykke tall og sånn, så kunne du styre en eller annen figur på en datamaskin. Det var hardcore. Kudos Gamer sier at Love is Blind er veldig morsomt inne i Potsa, og frem til de møter så synes jeg de tar på seg veldig etter det. Jeg er litt enig i det, det er litt som The Voice, der jeg alltid bare ser audition-rundene i The Voice, men med en gang de liksom begynner å konkurrere, så er det jo bare kjedelig. En del sånne programmer som er liksom et bra premiss, men så må de gjøre det om til en konkurranse igjen, og den konkurransedelen er ofte litt kjedelig. Thomas sier noe nevnte at bare et hjerteinfarkt kunne stoppe Donald Trump eller noe sånt. Jeg blir litt mindre lei meg enn for Lillebjørn Nilsen. Om det skjer, må jeg innrømme. Ja, jeg tror jeg vil trekke det så langt som at jeg hadde blitt glad hvis Donald Trump døde. For det kan jo ikke, han er jo ikke en eneste positiv egenskap. Det er fascinerende å kunne være et menneske som bare er utelukkende negativ for alt. Alle rundt seg, tenk hver tid. Fordi det er jo bare han som betyr noe. Alt han gjør er kun for seg selv. Kudos Gamer sier, jeg tror Chartersveien dør. Vil det heller ikke være et stort tap for verden. Vi hadde jo fått en, måtte jo rekalibrert IQ-skalaen. Alle hadde jo steget med en 3-4 IQ-poeng.
Kan man si at den mørke stilen på 80-tallet, med Sex Pistols som det mest ekstreme eksempelet, synes jeg var skummelt. Litt sånn stil i Pelle Parafin. Definitivt, jeg var en av de som synes sånt var skummelt. Men en gang folk var kledd litt sånn tøft og var litt harde i framtoningen, så synes jeg det var skummelt og ekkelt. Thomas sier før min generasjon, yes, pumpel og pilt. De var det pumpel og pilt opprinnelig om, var det så gammelt. De fortsatte i hvert fall å vise det ut i min barndom også. Første episode i 1969. Og siste episode i 1969. Men de viste det jo frem til i hvert fall 80-tallet en del. Jeg hadde en kamerat som var litt eldre enn meg. Han hadde seriøst fått angst av pumpel og pilt. Kudos Gamer sier at thriller-musikkvideoen var scary som fan. Det var han sikker. Jeg så han nettopp igjen. Her for noen dager siden. Jeg hadde glemt hvor meta han var. Men igjen, jeg hadde jo ikke tilgang på den type ting i min oppvekst. Jeg hadde jo bare NRK, hadde ikke noen parabolantenne, hadde ikke noen MTV, hadde ingenting. Så jeg fikk aldri, kan aldri huske jeg så thriller liksom før ut på 90-tallet når jeg var blitt en del eldre. Ja, ja, det går bedre og bedre dag for dag, sier Mikael. Det var det det hette, dette Trim for eldre. Det var det de sang. Det var liksom den ene sangen som var der hver gang. Det går bedre og bedre, dette. Nei, fuck, nå glemte jeg melodien. Ja, samme det. Det var jo en hit. Terje sier, jeg har et minne av at jeg så Karius og Baktus på kino, men det kan da virkelig ikke stemme det, stoler ikke på bekommelsen. I samme minne ble jeg forresten livredd. Nei, jeg vet ikke. Det kan godt være han har blitt vist på kino. Tone sier, jeg husker bare pumpel og pilt, fordi jeg har fått det med meg litt senere, repriser og referanser og så videre, VHS-filmer. Så det aldri på barne-tv selv. Grusomt. Thomas sier, Torbjørn Egner bommet litt med Karius og Baktus. Vi endte jo med å synes synd på dem, og trist at T-banen de bygde i tennene til Jens ble murt igjen. Jeg synes det var veldig, det var liksom den der slutten på Karius og Baktus, når de bare seiler og går på sjøen. Var veldig vemodig. Og ganske creepy det jo egentlig. De liksom bare ikke visste hva som skjedde med det helt. Hva tenker du om alt rundt MGP og boykott og så videre? Har du hørt sangene, spør Karoline. I år så har jeg ikke hørt den eneste sang, fordi at jeg ikke har vært vekkreist hver eneste delfinale, eller hva du kaller det. Jeg har vært på show med Dag, som sagt, så jeg har ikke sett noen ting. Tone har jo sett det meste. Så det er ikke null forhold til sangene. Hva tid er det finalene, norske? Jeg har lyst til å se den norske finalen, men det kan godt være at jeg er opptatt av det. MGP og boykott, jeg er veldig ambivalent, for på den ene siden så liker jeg jo argumentet de har liksom at ja, men dette skal være et arrangement som er løsrevet for politikk og alt mulig sånn. Så kom jo da dilemma med at vi har boykott, vi er stengt ut av Russland. Og da begynner det å bli vanskelig. Hvis vi er stengt ut av Russland, så er det jo vanskelig å argumentere for at ikke vi skal stenge ut av Israel. Så jeg klarer liksom ikke helt å, helt å bestemme meg for hva jeg egentlig mener om det. Men skal vi være konsekvente, så bør de jo definitivt ha stengt ut
Israel, men jeg skulle jo på en måte ønske at vi kunne holdt, fordi jeg har jo tro på at det har en positiv effekt, sånn er IV kanskje. Jeg tror at, altså, Eurovision ble jo grunnlagt for å være sånn samlende for Europa. Og jeg tror jo det til en viss grad har den funksjonen. Det er jo fint å se hvert år at alle landene er sammen om en sånn fest, og de viser klipp i alle land, og alle land bidrar, og da er det liksom synd med en gang du begynner å blokkere ut noen for noe som ledelsen i landet deres gjør, som sannsynligvis artisterne kanskje ikke engang støtter selv. Eller. Så det hadde jo vært fint og klart å holde det som en sånn feiring. Feire det positive, feire det gode, uavhengig av det dritten som skjer i verden. Men hvis vi først skal kjøre den linjen om at vi boykotter eller stenger ut Russland, så ser jeg jo definitivt argumentene for å stenge ut Israel. Bør en boykotte MGP eller boykotte Eurovision hvis en ikke stenger ut Israel? Det synes jeg vel blir enda vanskeligere. Igjen, bare fordi jeg havner litt sånn midt imellom. Jeg vet jo at Island i hvert fall er vurdert å boykotte det. Jeg vet ikke om Norge har gjort noen seriøse utspill i den retningen. Ja, det er mye privatpersoner som har demonstrert, men Norge er sånn formelt. Jeg vil ikke gått ut og sagt at det er noe som er vurdert. Kudos Gamer sier, jeg var et Mensa-medlem som kalte meg Beta-han i dag. Vet sikkert hva han snakker om. Thomas sier at Pumpel og Pilp er sikkert ikke spilt på noen år, så de hopper over min generasjon. Sikkert en del protester mot den serien. Jeg har ikke sett Pumpel og Pilp siden jeg var liten, anten bare sånn. Ørkorte klipp, kanskje. Men jeg skulle gjerne sett det igjen. Jeg burde egentlig ha søkt opp på YouTube, for det ligger sikkert der. Jeg vet jo ikke egentlig hva det handler om, hva som var greia. Jeg har bare sånn noen små glimt i hovedet mitt av hva som så ut. Tone sier angående MGP, ingen spoilers. Vi har ikke sett lørdagens sending enda. Men jeg må si jeg mener Israel bør ut av Eurovision Song Contest. Beste for dem er om de trekker seg. Thomas sier Mensa-medlemmer har høy IQ, men muligens ikke like høy EQ. Er kanskje ikke kjekt å kalle folk for beta, noe som helst, men... Nei, altså, jeg ser vel hele ideen om alfa-han og beta-han, holdt opp å si, er jo basert på en myte som ikke, som bare er tull. Det er ikke noe reelt i naturen. Men jeg har jo hørt mye rart ifra Mensa-medlemmer. Så jeg... Ikke så overrasket over noen ting der. Kudos Gamer sier Israel boykottes nok sikkert. De ville nok bare fått buing etter seg uansett, så kanskje like greit. Om Israel blir med til Eurovision, så synes jeg synd på den stakkars artisten. Sier Tone. Jeg lurer jo, hvis de blir med, så lurer jeg jo på hva som skal gjennomføres. De må ha temmelig god sikkerhet da, hvis de skal unngå at en eller annen luring klarer å springe opp på scenen med et landflagg. Det er jo også et veldig issue for Sverige nå. Det er jo mye snakk om det, at Sverige også er jo veldig på kanten nå, i forhold til at de har jo mye trusler fra før av nå, så skal de tillegg garantere det, så er det drøyt. Det er ikke Sverige, de får all dritten. Thomas sier at ansiktene i alle Ivo, Caprino og Stokke-filmer var creepy. Ja, jeg sikkert sagt det 1000 ganger før, men min første kjæreste, min første samboer, Pernille Sandemose, hun er jo oldebarnet
eller jo tippoldebarnet, et eller annet sånt, til Aksel Sandemose. Jeg tror jo oldebarnet, for det er sønnen til Aksel Sandemose, er vel Bjarne Sandemose, eller er det barnebarnet hans, jeg vet ikke. Men bestefaren i hvert fall til min første kjærest og fortsatt god venninne, Pernille, er Bjarne Sandemose, og det var jo han som sto bak filmteknologien bak Ivo Caprino-filmen, blant annet Flåklypa. Så han konstruerte jo spesiallagde kamera og var med liksom. Det var han som gjorde det mulig å lage de filmene. Så vi var jo besøkte i den tiden midt på 90-tallet når jeg var sammen med Pernille, så var vi og besøkte Bjarne og kona hans. Så bodde selvfølgelig oppe i, ja, nesten oppe i Holmenkollen, i hvert fall beste vestkant selvfølgelig. Og var del av denne her veldig sånn klassiske Oslo-Vest-kultureliten i for gamle dager. Jeg husker at det var noe sånn at han hadde vært utro med Nora Brokstedt en gang i tiden og sånn. Det er liksom på det nivået. Morsomme greie. Men da fikk vi i hvert fall, han vant jo en spillemann, nei ikke spillemann, han vant en Amanda-pris på arbeidet sitt med Ivo Caprino-filmen. Så han hadde jo den Amanda-prisen på Peisøl. Så fikk vi være med ut i verkstedet hans, der han hadde disse sånne Caprino-stash-figurer og sånn, som han drev å jobbe med. Det er veldig gøy å få se det i IRL. Eirik sier, hva synes du om sukkerfri versus sukkerholdig brus-debatten? Tannlegen min anbefalte meg sukkerholdig fremfor sukkerfri, synes det er rart. Ja, det må jo være en tannlege som ikke er spesielt godt oppdatert på litteraturen på noen slags måte. Det er ingen tvil om at sukkerfri brus er best helsemessig. Det som er farlig med sukkerfri brus for tennene er jo at det fortsatt er veldig surt, så det etser jo på emaljen, men det gjør jo også sukkerholdig brus. Og sukkerholdig brus får du jo to problemer. Du får både syreinnhold, men i tillegg får du sukkeret da, som fører til bakterievekst og større risiko for hål. Det er veldig rart at det går an for en tannlege å anbefale sukkerholdig brus. Eneste argumentet for noe sånt er hvis du er veldig sånn, spiller firedimensionalt eller femdimensionalt sjakk, holdt om seg og tenker at ok, hvis jeg anbefaler sukkerholdig brus, så vil sikkert folk drikke mindre fordi at de tenker det er mye kalorier i det, og det er bra for tennene. Hvis de drikker sukkerfri, så tror de at de kan drikke så mye de vil. Så summa summarum, så vil det være verre for tennene om folk drikker sukkerfri. Selv om sukkerfri er bedre for tennene per enhet, så vil de drikke flere enheter av de. Men hvis han tenker på den måten, så tror jeg ikke han har en veldig god dekning for det. Og det vil jo være veldig individuelt i så fall. Så det hever ved en hver tvil, der tar jeg være temmelig bastant. Om at skal du drikke brus, så er sukkerfri best for helsa di. Litt bedre for tennene, og bedre på andre måter, med tanke på kaloriinntak. Thomas sier, hvorfor ble Israel med i MGP i utgangspunktet? Det husker jeg ikke, men det er jo et eller annet med hva er det nå igjen, det der European Broadcasting EBU, ja. Ja, men det er et eller annet grunn av det, ikke det at Israel er med, for det er de var med i det opprinnelig, selv om vi teknisk sett, men det er jo sånn med Israel og Russland og Tyrkia, det er sånn, av og til er de med i Europa, andre ganger er de ikke med i Europa, jeg vet aldri helt, er liksom, er Russland, Israel, jeg sliter alltid med at Russland, Israel og Tyrkia skal være en del av Europa. Jeg trodde jo at Tyrkia for eksempel, og for så vidt Israel, burde være en del av Asia. Men formelt sett så er det vel en del av... Om det finnes et formelt svar på det. Følge Wikipedia så står det jo at Israel
er et land i Sørvest-Asia. Det regnes også for å være en del av Midtøsten. Så det er vel teknisk sett ikke en del av Europa, men de er sikkert med da i European Broadcasting Union eller noe sånt. Ja, gud, nå vet. Nå er jo Australia jo med, så da er det jo. Da er jo alle barriere brutt. Var USA med et år? Nei, det er bare å snakke om at de skal arrangere sin egen. Hva er det egentlig folk vil at Israel skal gjøre? Merker jeg ganske langt unna å være solidarisk med Palestina, kanskje upopulært å si. Jeg er jo solidarisk med Palestina, men det er vel ikke så mange som er solidariske med Hamas. Det er jo viktig å skille mellom det, og så er det jo sånn sett viktig å skille mellom Netanyahu-regjeringen og det israelske folk, for det er jo ganske mange israelere som er, eller mange, jeg vet ikke hvor stor prosentandel, men det er jo en del israelere som er veldig imot det som skjer nå. Men hva vil jeg at Israel skal gjøre? Ja, det jeg skulle ønske de gjorde var selvfølgelig også bare å akseptere en tostatsløsning, men det vil jo ikke Hamas heller, så det problemet er at ingen vil det helt. Og Hamas føkker jo opp stemninger så mye de kan. De vil jo ikke ha noen fredsavtale. De vil jo sannsynligvis ikke ha noe våpenhvile. Det de er jo interessert i konflikt. Det er jo litt det samme som IS og Al-Qaida og den gjengen opp gjennom tiden. De har jo alltid ønsket. De vil jo bli forhatt. Det skaper konflikt, og det er deres beste interesse. De vil jo ikke bli likt. Det er jo en grunn til at de gjennomfører terror og det er ikke akkurat som at de blir lei seg når alle begynner å hate muslimer, for eksempel fordi det har vært et terrorangrep utført av noen ekstreme islamister. Det er ikke som at de tenker at det er litt dumt, for de vil jo at folk skal hate muslimer, for det er jo deres beste interesse. Og det er vel litt der med Hamas også. Det er jo det som gjør situasjonen så forbannet vanskelig, for det er jo ingen som egentlig ønsker at det skal bli fred. Det er ikke som at Hamas egentlig ønsker å ha fred, det vil de jo ikke. Sånn jeg oppfatter det. Uten at jeg er noen ekspert på noen selvsmåte. Men det er selvfølgelig en vanskelig situasjon. Jeg vet ikke hva Israel skal gjøre. På en måte måtte de jo hevne seg etter det angrepet 20. oktober. Men det er klart, den måten de hevner seg på er jo så over the top som det går an å bli. Der det bare er uskyldige primært som blir offre. Jeg skulle ønske det gjorde var selvfølgelig å være taktisk lure og samarbeide med palestinere om å gå kirurgisk til verks med å ta Hamas-lederen og mer eller mindre henrette deg. Det hadde vel kanskje vært den beste løsningen. Men det er jo lettere sagt enn gjort. Men akkurat det der er jo superinteressant. Jeg vil jo anbefale dere å sjekke ut. Jeg husker ikke hva han heter, men jeg tror det var Veritasium på YouTube som hadde en video om dette her altså spillteori-lignende greier ganske nylig for noen uker siden. Det de gjorde tilbake igjen på jeg husker ikke hva tid det var. Noen 10 år siden. Så fikk de en hel del folk til å komme med sine beste algoritmer for hvordan du skulle hvordan var det? Hvis du hadde 2 parter, og så kunne du bruke forskjellige strategier, der hvis den ene angrep den andre, så er spørsmålet hvordan skal den som blir angrepet respondere på det? Skal de bare vende den andre kinnet til og ikke gjøre noen ting?
eller skal de hevne seg tilbake igjen? Og så kan du lage algoritmer på det, da, der du har for eksempel en der du har at de alltid er snille, så uansett hvor mange ganger de blir angrepet, så gjør de aldri noen ting igjen. En annen algoritme kan være at hvis de blir angrepet, så hevner de seg en gang, men så hevner de seg, så etter det så holder de fred. Så kan du ha algoritmer som sier at hvis de blir angrepet en gang, så gjør de ingenting, men hvis de blir angrepet to ganger, så hevner de seg. Så spilte de ut dette på datamaskiner da. Og det kom frem til var vel at, jeg må huske riktig, men jeg tror den strategien som lønte seg var at du hevner deg en gang, litt sånn like kraftig som det angriper du fikk, og så lot du være fred etterpå. Hvis du kjørte den strategien, så endte du opp med mest mulig fred, hvis du kjørte dette i sånn flere runder, x antall ganger fremover. Og det er ganske gøy å se hvordan du visualiserer det. Du kan liksom bare se hvordan forskjellige strategier med hvor ofte skal du hevne deg, og hvor mange ganger skal du bare vende det andre kinnet til. At det er rent sånn matematisk kan du vise at enkelte strategier funker bedre enn andre. Og det med å bare vende kinnet til alltid fungerer dårlig. Da vil du bare bli angrepet hele tiden. Så det skaper mer krig. Men å ha den der perfekte balansen mellom at du må respondere av og til, men ikke for ofte, men heller ikke for sjelden, er det som skaper mest mulig stabilitet. Og det er jo sånn superrelevant i forbindelse med Israel for eksempel nå. Hvordan bør de svare? Jo, de burde ha svart med et angrep som viste at dette ikke er tolererbart, men så trukket seg tilbake igjen, liksom. Det er selvfølgelig mer komplekst i den virkelige verden, for det blir jo, det er jo kontinuerlig mindre angrep begge veier hele tiden, som gjør at det liksom er en kontinuerlig spenning der og sånn. Nei, det er vanskelig, men min konklusjon er i hvert fall at det er viktig å skille mellom lederne i de landene og folk flest, som ikke på noen slags måte nødvendigvis støtter ledelsen. Og at det Israel gjør, selv om det er lett å forstå at det angrepet de ble møtt med fra Hamas 7. oktober var forferdelig, og at de kanskje måtte respondere på en eller annen måte, så er det de gjør nå, er jo så langt over alle fornuftige ting, spesielt fordi at det er egentlig bare to utfall av den strategien de kjører nå. Det ene er at de utrydder basically hele Palestina, inklusive alle uskyldige barn og voksne, og bare utradere hele landet og bare tege det over, som jo er en helt forferdelig, det vil jo, ja, det sier seg selv, hvor mange liv som vil gå tapt der, og hvor urettferdig det er. Og det andre er jo at de gjør det de gjør nå, som ikke kommer til å være som ekstremt kraftig angrep, som dreper ekstremt mye mennesker, og som egentlig bare vil ha ett utfall, som jeg sa i sted, som er det Hamas egentlig ønsker, og det at det skaper mer hat mot Israel, sånn at de får enda flere, de får rekruttert nye folk til Hamas, eller nye folk til motstandsgruppe, for å holde konflikten gående. Så det er vanskelig å se at det Israel gjør nå, er fornuftig på noen slags måte, for de kan ikke vinne frem med den strategien, uansett hva som skjer, så vil bare ting bli verre. Om de så dreper alle Hamas-lederne, så har de samtidig drept så mange uskyldige, at de har skapt et så stort hat nå, at det vil bare ta kort tid, så er de jo rekruttert nye terrorister som vil angripe Israel igjen i fremtiden, så det sørger jo bare for en ekstrem urolighet som blir garantert nå i lang tid fremover. Så det er en veldig dårlig strategi de kjører nå. Og den er jo drevet mye mer eller mindre høyere ekstremisme og rasisme. Det er jo ikke bare en legitim krigføring, alt det for seg. Eller en krigføring basert på hevnmotiv. Dr. Greengood sier, jeg skjønner ikke helt hvordan Israel kan få stoppet Hamas uten å gjøre noe lignende av det de driver med. Hvordan ellers kan de skytte seg mot Hamas? Nei, det er vanskelig. Men som sagt, det de gjør nå kommer jo bare til å sørge for at Hamas blir enda sterkere om noen år. Så er vi til noe hyggeligere.
Thomas sier Pompel og Pilter er egentlig surrealisme, litt sånn som NRK2s programutvalg 1995-2005. Jeg tenker at en offentlig kringkaster skal tillate seg å eksperimentere litt. Jeg er enig i det, jeg savner jo litt av det. Jeg synes jo det var, jeg synes vel de var enda flinkere til det før. Inklusiv alt det med Harald Eia og Bård Tufte Johansen og sånn, altså de første tingene de gjorde var jo på mange måter eksperimentelt. Og ja, det er jo surrealisme. NRK gjorde mye sånne ting i gamle dager, det er det som var så skummelt med det, det var liksom at det var surrealistisk, det var bare creepy, men det var jo andre kunstneriske prosjekter mer enn det i dag ofte på TV, som ofte er mer kommersielt. NRK er jo ikke så antikommersielt som den gang var. I gode gamle dager, da Norge nesten var Sovjetunionen. En TV-kanal og statseide teleselskap og togselskap og bank og post og alt vei av staten. Som jeg egentlig er ganske for. Karline sier at Island har en palestinsk artist med i sin Eurovision-konkurranse, så da gikk Island rett til toppspotsen når Island nummer 3, Ukraina nummer 1. Ja, det er jo det som er synd. Altså, jeg ble jo rørt da Ukraina vant for lenge siden, nå, 2 år siden. Fordi det var et eller annet rørende med det, men jeg synes jo den sangen fortjente å vinne. Jeg synes det var drit på den sangen. Men hvis det ender opp med å bare bli symbolsk, at du liksom, det landet som er utsatt for mest urettferdige krigshandlinger det året skal vinne bare i sympati, så blir det jo litt kleint da. Eirik sier mulig tannlegen tenkte på at kunstig søtningsmiddel trigger irritabel tarm. Da kan man få sure oppstøt som i alle fall ikke er bra for tennene. IBS er heller ikke bra for tennene, fordi man ender opp med å spise mer usynt, men rart og positivt fremlegger sykehold i stedet for å forklare sammenhengen. I den grad det trigger irritabel tarm, så vil jo det uansett bare være for noen veldig, veldig få mennesker. Det er ikke som at det er den jevne nordmann blir påvirket av det, så det er jo helt idiotisk å komme med en anbefaling i så fall basert på en bitteliten subgruppe av befolkningen. Jeg vet ikke om det en gang er sant at det trigger irritabel tarm, om den er god evidens for det. Men... Du kan jo sikkert omtrent like godt si at hvis du drikker sukkerholdig, så vil det føre til at folk med spiseforstyrrelser i større grad vil kaste det opp igjen for å ikke få kalorier i seg, og det er jo skadelig for tennene. Jeg vet ikke hva fordelingen er av folk med spiseforstyrrelse eller i hvert fall anoreksi eller bulimi sammenlignet med folk med irritabel tarm. Men jeg hadde ikke overrasket meg om den ene gruppen var større. Eirik sier det er forskjell på pH i ulike typer brus, og det har ikke noe med søtstoffene å gjøre. Nei, det er vel fargestoffene som er, for det er jo samme med saft. Sukkerfri saft er jo like sur. God kveld, Johan. Jarle kom med en viktig faktaopplysning at Johnson
og Evenrud er den samme motoren. Hvis Island vinner, må alle reise dit neste gang og bygge masse engangshoteller, rene OL-byen da. Kveld, Kinky Koala. Beklager at jeg glemte å varsle på, i de vanlige kanaler. Men det smarte er jo å abonnere på kanalen min tvilsomt med Kjomli på YouTube, og så skru på alle varslinger, trykker på bjelle-ikonet som er på siden av abonner-knappen, og så velger jeg å skru på alle varslinger. Så får dere en notification i appen eller en mail når jeg går live. Odi spør, blir det flere faste livestreams fremover? Jeg håper det. Det er litt lettere nå når jeg har fått tilbake studio og blir litt inspirert. Men den kommende måneden, så er jeg jo altså februar, så er jeg fortsatt ganske travel med den dagturnéen. Så jeg er litt usikker på hvor mye tid jeg får. Men i for mars og fremover, så det skjer litt ting i mars også, men da begynner det å bli litt mer normal tilstand igjen. Jeg skal prøve å ha noen livestreams, og så skal vi jo prøve å ha noen fellestreams, noen ærlig talt meg og Tone. Så må jeg bli litt lettere nå når vi har litt mer plass. Bytte ut denne stolen med to litt mindre stoler når meg og hun er på sammen. Creampiler spør, tror du vi løser den der klimakrisen, Gunnar? Nei, men det er så ekstremt fucked. Det er litt sånn morsomt nesten, for det er jo som det er jo som vi sitter på en togskinner, og så kommer toget mot dere. Og vi vet det kommer, og vi vet det kommer til å treffe hardt. Men det er jo ikke noe vi bekymrer dere sånn super mye over. Altså, vi er bekymret, og mange av dere tenker mye på det, og i prinsippet så er liksom alle regjeringer jo bekymret for dette. Men det er jo ingen som virkelig, virkelig gjør noe. Altså, vi visste jo allerede på 70-tallet mer eller mindre hva som skulle løse dette, men nå har det gått 50 år, og vi har fortsatt ikke klart å gjøre noen ting. Så jeg har sagt det mange ganger, men vi styrer jo garantert mot bortimot 3 graders oppvarming, det kommer jo ikke, slipper meg unna. Jeg blir bare virkelig, virkelig provosert når noen fortsatt diskuterer liksom 1,5-gradsmålet, og det er sånn. For å nå 1,5-gradsmålet, så må du jo, jeg husker ikke tallene lenger, men de tingene du må gjennomføre da innen 2030, altså innen 20 år, 6 år, er så massive at det er helt, helt fullstendig umulig. Så med mindre vi får en ekstrem pandemi som utrydder liksom 60% av befolkning, verdens befolkning i løpet av de neste par årene, så styrer vi jo mot 3 grader, og det er jo, jeg sa det i en podcast-episode for et par år siden, da gikk jeg gjennom konsekvenserne av 3 graders oppvarming, og jeg tror bare ikke folk flest tenker over hvor ekstremt drøyt det er. Og da snakker jeg jo i utgangspunktet bare om klima. Men hvis du da i tillegg begynner å lese på de andre tingene jeg snakker om, som gjør for eksempel at med en 3 graders oppvarming så vil jo langt over halvparten av kloden bli ubeboelig. Som vil føre til sånn massive flyktningstrømmer. Som vil føre til en ekstrem høyrepopulisme, som vil føre til krig og ustabilitet og mindre frihet. Og altså, det er jo helt umulig å se for seg at ikke i løpet av de neste 50 årene så kommer det til å være mer eller mindre høyre ekstreme diktaturer i Europa
som kanskje mer normal enn unntaket. Jeg må jo igjen bare gå tilbake igjen til det jeg sa, at 2019 var peak freedom. Vi kommer til å miste mer og mer frihet fremover, på grunn av høyrepopulisme som bare bruker innvandring som skremsel, og som ironisk nok alltid er de partiene som gjør minst for å gjøre noe med klima. Litt som Hamas, for det at det gavner jo deg til syvende og sist, for jo mer innvandring vi får, jo mer støtte for deg for politikken sin, jo mer frihet jeg vil bli tatt ifra dere. Det er jo det som skremmer meg kanskje mest. Det er jo ille nok med klima at store deler av jorda vil bli mer eller mindre ubeboelig, og at ekstremt mange mennesker vil dø som en direkte konsekvens av klimaendringer på grunn av ekstremvær, flom, alt dette her. Men det er jo de indirekte effektene, rent politisk, som kanskje er de mest skremmende, som vil føre til alt ifra kriger og som sagt mindre frihet, sammenbrudd av demokratiet kanskje mange plasser. Men det er jo sånne ting som at vi, det er jo det dilemmaet med at jo lengre tid vi venter med å gjøre noe med dette, jo mer ekstreme blir tiltakene når vi endelig begynner å skjønne at vi må gjøre noe. Hadde vi gjort noe for 20 år siden, så kunne vi klart dere med ganske milde tiltak. Men siden det ikke kommer til å skje noe dramatisk før om 20-30 år, så vil jo de tiltakene som blir innført da, vil jo bli ekstrem rasjonering av ressurser og sånne ting, som gjør at det blir en verden vi ikke kan tenke dere. Jeg er nesten glad at jeg er gammel nok til at jeg mer eller mindre kommer til å krepere på det tidspunktet uansett. Men det er kjipt å ha unger og ha en datter som skal vokse opp i en verden som er kommer til å være så radikalt annerledes enn den verdenen jeg er vokst opp i. Har du flyttet, spør Odi. Nei, jeg har ikke bare flyttet kontoret og studio ned i underetasjen igjen i Vennesla. Vi hadde jo en leietaker her, som nå har jeg flyttet ut. Så jeg har flyttet kontoret mitt ifra det lille kontoret oppe, som nå Tone har fått tilbake igjen, og ned til underetasjen, der det er litt mer plass. Tror du vi får et nytt klimavalg, eller tror du den tiden er forbi? Jeg tror definitivt vi får et nytt klimavalg, men jeg tror nok ikke det kommer til å skje før kanskje om en 10-15 år igjen. Det ligger nok noen valg frem i tid før vi igjen ser før konsekvensene med ekstremvær og sånn kommer til å treffe dere hardt nok til at folk blir skikkelig bevisste igjen. Det vil nesten ikke overraske meg om MDG kom til å gå tilbake igjen de neste 4-5 valgene. I hvert fall de neste 3-4 valgene før det igjen begynner å bli aktuelt. Kul! Det har ikke kommet så langt. Vi må ta den først. Erik spør, leste du rapporten fra Miljødirektoratet om forbruksbasert utslipp som kom i januar? Den viste at husholdningene står for halvparten av utslippene. Nei, den har jeg ikke lest. Finland lover seg, er det sant at det er helt likegyldig hvor jeg kaster plasten, med tanke på at alt blir brent uansett? Nei, det er litt mer komplisert enn det, og det blir forhåpentligvis bedre. Jeg vil vel si at tidligere så er i hvert fall det meste av plasten som blir kildesortert ender jo sannsynligvis opp med å bli brent en eller annen plass, fordi det er en forsvinnende liten andel som kan gjenvinnes. Det blir, i gamle dager så ble det jo skippet til Asia stort sett og sendte det opp i havet til slutt. Hvis ikke det ble brent eller noe sånt. Og så ble jo
satt jo Asia ned, Kina sånn ned foten og sa, vi vil ikke ha mer søppel fra Europa og USA. Og da har vel Norge de siste årene skippet det til Tyskland. Men så er det ingen helt som vet hvor det blir av etter det. Jeg jobber jo i Folkeopplysningen der vi jobbet med dette for et par-tre år siden. Og da snakket vi jo med alle som var involvert i dette. Og når du følger sporene, så kan du følge dem til Tyskland, men etter det så er det liksom ingen som helt vet, fordi at det er hemmeligholdt, fordi at dette er jo et økonomisk marked. Det å kjøpe avfall er jo en business i seg selv, og på grunn av konkurransehensyn og sånn, så kan de ikke ut med mye informasjon der. Men så er det jo bare lov, da. På grunn av nye EU-regler og sånn, så skal han jo kunne gjenvinne så mange prosent, eller 50 eller et eller annet, så er målet. Så vi heller er ganske langt unna. Og de vi snakket med i den tiden sa jo at det var sånn, ja, de må gjerne sette et mål på 50% gjenvinning, men det virker ikke veldig realistisk utenfor det vi var bare for 3 år siden når vi lagde folkeopplysningen. Så jeg vet ikke helt hvor vi er i dag, men poenget var at de har liksom begynt litt rundt i Europa og laget mer anlegg som kan ta imot plast. Jeg vet ikke hvor langt de har kommet med det, så det begynner jo å bli bedre, og det vil nok bli bedre i fremtiden. Men tidligere så er jo alt vært en løgn i stor grad. Alt dette med kildesortering av plast og sånn har jo stort sett bare vært big plastic, som, eller egentlig oljeindustrien, som er klart å lure oss til å tro at vi kan foreta fornuftige miljøvalg når det gjelder plast, sånn at de kan fortsette å produsere mer uten at vi skal liksom føle noe skyld overfor det. Og i realiteten så har det jo bare vært bullshit. Så noe plast kan jo gjenvinnes, og stadig mer plast kan vel gjenvinnes, eller i alle fall håndteres på en mer miljøvennlig god måte. Så det er jo noe for seg å kildesortere plast. Men langt ifra så mye som en tror. Men ettersom det sannsynligvis blir bedre i fremtiden, så er det jo like greit å fortsette med det. Men det er jo til syvende og sist ikke der skoen trykker når det gjelder klima. Men da er vi jo tilbake igjen til at Thomas skriver ikke kast plasten sammen med papir eller bioavfall, så går det nok greit. Da er vi litt tilbake igjen til min kjepphest med dette med hvorfor ikke vi har investert mer i maskinell sortering. Og mennesker er notorisk dårlig å sortere. Og det har ikke økt de siste 20 årene eller sånn, så har vi jo ikke klart å bli bedre på å sortere, så det er veldig rart at politikerne fortsetter med den ideen at noe som ikke har virket i 20-30 år, hvis vi bare fortsetter med det, så kommer det plutselig til å virke. Det vi heller burde gjort var å investere i avansert maskinell sortering, så du kan basically hive alt i en eller to forskjellige søppel, sorteringer, og så blir det sortert av maskiner til slutt, som gjør en ekstrem i hver jobb enn det mennesker gjør. Men det er vi ikke vilt investere i de fleste plassene i landet, det er noen få sånne anlegg, men stort sett så er det jo ikke det, og dermed så er det jo som det. Og så kommer til superchat nummer 2. Maria, som vil ha gul bakgrunn, får vi ta først. Brace yourselves. Dette blir hardt og brutalt. Litt påskestemning her. Og så spør hun, har du noen tanker om autisme og empati? Jeg har egentlig mye tanker om det. Fordi det er jo den klassiske myten om at autister ikke har spesielt mye empati. Og det tror jeg nok er basert på en veldig, veldig stor misforståelse, fordi at folk oppfatter empati som det å uttrykke empati gjennom sosiale koder, gjennom bevegelser, ansiktsuttrykk og sånne ting. Og der er jo autister dårlige. Fordi det er ofte lite ansiktsmimikk, det er lite kommunikasjon, unødvendig kommunikasjon. Så det kan virke som en autist er uempatisk. Men det autister nok er veldig flinke til,
er å forstå folk. Fordi jeg tror autister ofte er flinkere til mønstergjenkjenning enn det mange andre. Det med å systematisere informasjon. Og det kommer du veldig langt med når det gjelder mennesker, og jeg kjenner meg veldig igjen i det, og jeg har andre jeg kjenner som er på autismespektret som sier det samme. Og det er jo det at autister har en tendens til å ha skjønt greier med andre mennesker lenge før de skjønner det selv, alt det på seg. Og jeg kjenner det igjen med enkelte av vennene mine, der de en eller annen dag skal fortelle et eller annet som de tror er en sånn personlig utlevering av seg selv. Og så er det sånn, for meg er det sånn, ja, dette er jo skjønt, dette skjønte jeg for 4 år siden, liksom. Og hvis du systematiserer de inntrykkene du får, så er det veldig lett å se mønster i mennesker og skjønne hvordan de egentlig er. Kanskje før de selv skjønner det. Men det tror jeg ikke mange oppfatter som empati, for empati blir jo sett på hos neurotypiske mer som dette her, at noen sier noe, og så uttrykker du en form for medfølelse og forståelse. Og det er jo ikke autister spesielt flinke til. Det må man jo anstrenge seg for det, det kommer ikke naturlig, det å gi den feedbacken og gi den uttrykket empatien på den måten. Men jeg tror den empatien som kommer i både det å kjenne medfølelse inni seg og empatisere med folk, definitivt er der. Samtidig som jeg tror autister er flinke ofte til å forstå mennesker, men ikke basert på social cues eller ansiktsmimikk eller ting som blir sagt insinuert eller mellom linjene, for det er jo autister ofte vanskelig for å forstå. En vil jo gjerne ha klar og tydelig informasjon. Men ved å lytte og observere, så skjønner en jo veldig mye av mennesker. Og det er jo mitt inntrykk ofte med de jeg kjenner som er på autismespektret, det er jo det at de har jo en tendens til å skjønne mennesker veldig mye bedre enn det jeg oppfatter at nevrotypiske mennesker gjør. Fordi de er flinke til å fange opp informasjon og systematisere det og se mønster. Så det er noen av mine tanker om akkurat det. Jeg tror jo litt av problemet med autisme er at mange av disse tegnene på autisme er jo tolket ut fra et nevrotypisk verdensbilde. Igjen, der empati gjerne blir uttrykt verbalt eller gjennom mimikk. Eller. Men det er jo en veldig snever måte å se på empati. Du kan ha mye empati selv om ikke du klarer å uttrykke det. Og du kan forstå andre mennesker på andre måter enn bare gjennom å skjønne disse sosiale kodene og sånn. Og det er jo litt som jeg snakket om i den podcast-episoden her for et par episoder siden, eller forrige episode, eller et eller annet, jeg husker ikke helt. Men det som jeg er jo sleid med når folk, som er kanskje det verste jeg vet, som er det at folk tror jeg mener noe annet enn det jeg sier. Men jeg finnes jo ikke taktisk. Jeg finnes jo ikke, hva heter det, slu. Altså hvis jeg sier noe, så sier jeg det jeg mener. Igjen tilbake til bloggen min og alt som har skapt kontroverser i bloggen min. Fordi at folk tror at hvis jeg skriver et eller annet i bloggen, så mener jeg egentlig noe annet mellom linjene. Som jeg aldri har skjønt. Hvorfor blir dere irritert på at jeg skriver dette? Jeg skriver jo bare det som er korrekt. Men det er jo ikke det de er opptatt av. Nevrotypiske leser jo gjerne mye mer inn i det enn det jeg faktisk skriver. Og dermed tror mye at jeg mener mye som jeg egentlig ikke mener. Og det tok jo en del år før jeg begynte å bli oppmerksom på det, at åja, vanlige folk, holdt det på å si, de leser jo ikke tekstene sånn som jeg mener de. For det nevrotypiske er så vant med at alt er en undertekst på en eller annen måte. Alt er liksom, ja, litt sånn manipulativt, alt er litt sånn taktisk. Jeg husker, så mange ganger jeg har blitt såret, enten det er i sosiale medier eller et eller annet, der folk på en eller annen måte anklager meg, ikke nødvendigvis direkte, men jeg skjønner liksom at de mener at jeg prøvde å være taktisk på en eller annen måte, i et eller annet jeg har skrevet, eller måten jeg har skrevet det på, eller noe sånt, og så er det sånn, det eksisterer jo ikke. Og det er jo det som er vanskelig, for jeg er liksom den der, og det gjenkjenner jeg jo med autister, det er jo dette her med det ekstreme behovet for å bli forstått, og at ting skal være presist.
som dette med overforklaring. Litt som jeg igjen snakket i den podcasten. Hvis jeg sier jeg skal treffe noen klokka 3, så kan ikke jeg bare si jeg skal treffe oss klokka 3. Da må jeg først fortelle de hele timeplanen den dagen for at de skal skjønne hvorfor jeg foreslår akkurat det tidspunktet, så må de vede hele konteksten. Og når overforklaringen er slitsom, eller er viktig å forstå, dette med presisjonsnivå, hvor viktig det er. Og et eller annet jeg skulle si om det, så snakker jeg meg vekk. Jeg kan komme tilbake til det hvis noen spør noe mer om det. Jeg glemte litt hva jeg snakket om. Tommy, så er gitt av klima er fucked uansett. Ja, la meg bare arrestere der. For det er jo en farlig tanke å si at klima er fucked uansett. Vi kan fortsatt gjøre ting. Poenget mitt er bare det at konsekvensene allerede er verre enn det med liksom helt der politikeren våger å si høyt. Det er ingen politikere omtrent i det hele tatt som tør å si at vi styrer mot 3 graders oppvarming eller 2,8 eller hva det er. Fordi det gir jo litt inntrykk av at kampen er tapt, at da kan vi like godt bare gi faen, for det er med fukt uansett. Men problemet er jo det at det kan fortsatt stige enda mer enn det er jo. Og på et eller annet tidspunkt så må vi jo bare prøve å begrense det. Og jo tidligere vi begrenser det, jo bedre er det. Så ja, vi er på en måte fukt i forstand at det kommer til å bli mye verre enn det egentlig noen har sagt høyt. Skikkelig tydelig, om igjen og om igjen. Men det er jo ikke fukt på den måten at det ikke betyr noen ting kommer å gjøre. Mitt poeng er jo som regel at vi feiler fordi at vi den dag i dag fortsatt prøver å løse klimakrisen ved å legge ansvaret på forbrukerne og enkeltpersoner som vi vet ikke fungerer. Det er selvfølgelig en god tanke, og alle burde være ansvarlige, men i realiteten så kan vi ikke, det er jo feilet nå i 40 år, hvor skal det plutselig begynne å virke? Vi er nødt til å gjøre politiske valg, og det må påvirke industri, og det må være en politisk styring fra toppen. Og noen som tør å si at nå er vi nødt til å stramme inn, nå kommer dere til å få det verre. Men der er jo også svagheten med demokratiet, at demokratiet er jo laget for at flest mulig skal føle at de vil få det bedre. Og så når det da plutselig kommer et valg som egentlig sier at hvis vi skal få det bedre på veldig lang sikt, så må vi få det verre på kort sikt. Det er ikke en politikk du vinner frem med i et demokrati. Det er vanskelig for politikere å si at nå får dere det en del verre i de neste 20 årene, hvis dere stemmer på dere. Men stol på dere, det blir bedre igjen da, senere. Det er vanskelig å vinne frem på det, så derfor er jo alltid demokratiet den verste styringsformen du kan ha når du skal løse store verdensproblemer. Da er jo diktaturet mye bedre hvis du er en fornuftig diktator. Men det er jo et veldig stort menn. Demokratiet har en enorm innebygd treghet der det kan ta sikkert 20, 40, 50 år etter at noe burde vært gjort før det faktisk blir gjort. Det må liksom treffe dere hardt i trynet før du får mange nok folk til å skjønne alvor i noe. Og da begynner kanskje demokratiet å virke, men da er det jo alt for sent. Så det er jo derfor jeg tror vi er fucked, for det at vi heter oss alt friheten til å fucke dere selv, det er jo en viktig del av demokratiet. Og dessverre så velger jo gjerne folk å fucke seg selv på lang sikt, hvis de kan få det bedre på kort sikt. Men, gitt at klima er fucked uansett, hvor tenker folk vil være mulig å bo om 50-100 år, spør for en venn. Det er vanskelig å si, for jeg vil jo tro at i hvert fall sørlige deler av sør-vestlige deler av Norge vil jeg tro er ganske bra plass å bo. Gjerne plasser som ikke er alt for nærme elv. Det kommer mye flom, for det vil bli mye flom fremover.
Problemet jo det at uansett hvor du bor hen, så lever vi i en verden der vi avhengig av andre. Vi avhengig av mye import. Og det blir jo veldig interessant, for det at i fremtiden så kan vi jo ikke lenger ta det for gitt at vi får tilgang på kaffe eller frukt eller sjokolade. Det er jo mange ting som vi vil miste, fordi de landene som blir hardest rammet er land der ikke vi bor, men det er mye av luksusvare nok å komme ifra. Så vi ender vel opp med å spise sau og brød i fremtiden, at de kan dyrke poteter, de kan dyrke her selv. Men hvis det bare gjelder sånn direkte trygghet for klima og naturkatastrofer og alt det på seg, så det er vel ikke Norge. Jeg vil tro i land som ligger litt i høyden i en temperert zone. Jeg vil tippe Nord-Europa er kanskje en av de bedre plassene å bo. Kom gjerne med innspill her, for dette er jo ikke jeg noen ekspert på. Da tenker jeg bare høyt, men Sør-Europa vil jo bli mer eller mindre ubeboelig i løpet av ikke så alt for lang tid. Der blir det for varmt. Og alt for langt nord blir jo vil nok ramme av ekstrem kulde. Det gjelder jo Østland og sånn. Så det vil bli mye kaldt å bo i Oslo i tiden fremover. Men jeg tror kanskje å bo litt inne i landet, i sør, Norge eller Nord-Europa, der det ikke er alt for flatt, kanskje ikke Nederland og Danmark, men Tyskland, baltiske statene og så videre, tror jeg kan bli bra plasser. Det er der alle kommer til å ende opp med å bo. Så det blir trangt. Og sikkert store deler av USA. En del av USA, kanskje ikke de sørligste delene, der blir det nok ekstremt varmt. Men ja. Jeg vil tippe den tempererte zonen. Nordlige deler av den tempererte zonen er kanskje noen av de bedre plassene å bo. Ikke du bor for nærme vann. Thomas sier, kan du ikke like godt innrømme at AI skal sortere søppelet vårt? Ja, det er vel en av de plassene jeg vil tro AI virkelig kan gjøre en god jobb. God maskinlæring på søppel, så kan nok det gjøre en fantastisk jobb på den fronten. Og det håper jeg å komme fortest mulig. Odi spør, hva tenker du om plagiatsakene på Stortinget? Overrasket? Ja, overrasket er vel på en måte, bare fordi at jeg aldri har tenkt tanken. Det er liksom ikke en problemstilling jeg har sett for meg. Når det først er blitt avdekket, så er det vel bare interessant i den forstand at det nok viser bare at det er veldig mye mer vanlig enn det en kanskje tror. Ellers er jeg alltid glad i å si at jeg skulle ønske om å ha litt mer fokus på at høyere utdanning er jo ikke et mål på kompetanse eller intelligens. Det er jo et mål på hvor hardt du er villig til å arbeide, eller hvor flink du er til å arbeide effektivt. Ja, det går frisk du er. Fordi det er jo sånn systemet rigger, alt om å si at, eller rigger, men det er sånn at det er jo sånn det. Det er jo ikke sånn at du må være spesielt smart eller må være spesielt kompetent for å komme deg gjennom en høyere utdanning. Stort sett så handler det om hvor mye tid er du villig til å investere i dette, hvor mye betyr det for deg. Jeg skulle ønske det var mer fokus på det, for dette er litt sånn, ja, så har de juksa på disse eksamenene eller disse masteroppgavene. Men det sier jo ikke egentlig noe om kompetansenivået deres. Om noe så vil vi kanskje si at de etter alle målestokker våre effektive og gamer systemet. Som ikke er en god ting, men som på en måte er kjernen i det å komme seg gjennom en utdanning. Det er vel det jeg synes er mest interessant med det, den ideen om at det sier noe om hvor flinke disse folkene er, for det gjør de jo strengt at ikke. Men det viser jo dessverre at jeg blir jo skuffet, for jeg ville ikke ha jukset på en prøve.
Jeg har aldri juksa på en prøve. Og det en av de tingene som relatert til autisme, det der authenticity. Authenticiteten. Er det dette? Det å være autentisk og ærlig er så fundamentalt. Og det er derfor jeg blir så såret når folk påstår at jeg har ment noe annet enn jeg egentlig har skrevet eller sagt, eller insinuerer at jeg har gjort et eller annet av taktiske årsager, eller noe sånt. Fordi det er så viktig at ting liksom er sant og ekte. Og det er det som skuffer meg, det er jo det at de menneskene, altså vi har jo en verden som er sånn at du blir jo ikke belønnet for det. Du blir jo belønnet for å være uærlig, og for å jukse, og for å utnytte de smutthullene som finnes. Og sånn sett er jo det at de toppolitikerne i landet nå viser seg å være nettopp den type folk, er jo bare en bekreftelse på at ja, det er jo sånn verden fungerer. Det ser vi over hele linjen, enten du snakker om influensere, eller du snakker om politikere, eller det er jo et, det er jo, du blir ikke belønnet for å være nøktern og ydmyk og ærlig og alt dette her. Så ingen burde jo bli overrasket over at det viser seg at politikere er kjeltringer på mange måter. For det er jo den måten du ender opp med å komme deg til toppen. I stor grad. Det er den verden vi lager selv. Det er sånn vi ønsker at systemet skal være, tydeligvis. Da må vi jo tåle at da må vi ikke bli så veldig overrasket når vi viser seg at det systemet fungerer akkurat etter hensikten. Thomas sier Gunnar, gjerne gjenta gjerne eksempelet med å spørre om prisen for å leie garasjen fra podcasten din. Ja, jeg nevnte jo det i podcasten, dette med at jeg skulle leie parkeringsplass i Oslo, og så var det snakk om jeg skulle være ifra å parkere ifra rett klokka 11 på kvelden en dato, og så skulle jeg reise på ettermiddagen en annen dato, og så spurte jeg, ja, hvor mye skal du ha for det? For jeg fikk en døgnpris av henne. Og da tolket hun mitt spørsmål som at jeg prøvde å prute på prisen, siden jeg spurte liksom, ja, hvor mye skal du ha for det? Og for meg så handler det jo bare om at jeg trenger presisjon. Jeg trenger å vite skal jeg betale 1/24 del av det første døgnet, siden jeg bare står en time, eller skal jeg betale et halvt døgn, og hvor mye skal jeg betale, ikke sant? Fordi første og siste døgn er ikke fulle døgn, og da trengte jeg å vite hva forventer jeg skal egentlig betale, da skal jeg betale for alle døgnene, uansett hvor mye av tid jeg står der eller ikke. Og det er sånn jeg bare skjønner ikke hvordan jeg i verden kunne tolke det som det. Og det går igjen hele tiden, dette her med autisme er jo, autister vil jo ha presis informasjon. vil bare ting skal være korrekt, og presist, og lett å forstå. Det ligger ingenting taktisk bak det, det ligger ingenting manipulativt bak det. Og det er jo derfor, ja, som jeg har sagt mange ganger, å si igjen, dette mime med at den beste måten å diagnostisere en neurodivergent person på er å plassere vedkommende i et rom med en annen neurodivergent person, og se hvor fort de blir venner. Det er veldig sant, for at når jeg ser tilbake igjen på hvem har jeg hatt som mine beste venner, og nå ser jeg vekk i for de jeg har vokst opp med i barndommen, for de er liksom venner av, ja, for de har vokst opp sammen og har masse felles referanser og felles barndom og sånn. Men folk jeg har liksom blitt venner med i voksen alder, som er bare kommet ut av det blå, er jo så godt som over hele linjen av folk som er neurodivergente, enten det er ADHD, eller det er på autismespektret, eller et eller annet tilsvarende. Og de felles for deg er jo nettopp det at kommunikasjon er så viktig, og presisjon er viktig, og fakta, og det å dele informasjon. Det er litt som jeg sa i podcasten med Kjærlighet på spektret, denne serien på Netflix, hvordan du ser det der, selv om deg ofte er veldig, veldig mye lenger ute på autismespektret enn de mer høyt fungerende autisterne som jeg har hengt med, så er det det samme. Det er liksom sånn, det er ikke så mye flørting og romantikk.
i den grad det finnes noe flørting eller romantikk, så det en copy-paste oppførsel. Altså du sier ting som du har sett i en film eller du har lest. Det ikke noe som kommer ifra hjertet på en måte, for det ikke en nødvendigvis en, og nå generaliserer jeg selvfølgelig, kan du være romantisk og sånn også, men i det store hele, så, sånn for meg også, hvis jeg på en date som jeg synes en god date, så det fordi at vi ender opp med å prate om the issues med en gang, og bare utlevere dere selv fullstendig. Fordi det å dele informasjon og det å forstå hverandre sånn, liksom det viktigste. Det ingenting, det ikke small talk, det ikke romantiske gester, det ikke de tingene der. Og det ser du igjen i Kjærlighet på spektret, de ekstreme autisterne som bare sånn, nå må jeg fortelle deg alt jeg vet om dette, denne bygningen her, eller denne figuren her, eller den filmen, eller... Og det det som gir deg glede, og det kjenner vi jo så igjen i, jeg mener. Jeg har jo tross alt podcaster, jeg har blogger, jeg har bøger, jeg har livestream, der det eneste jeg gjør at jeg har lyst til å sitte og prate og dele informasjon, uten å visvas. Så det liker jeg jo. Med neurodivergent, eller neurospicy mennesker, som det jo kalles. Og vi har en superchat fra Karoline. Som vil ha nordlysfarge. Problemet, Karoline, at jeg har bare en lampe der nå, og ikke to. I gamle dager så hadde jeg to. Og da kunne jeg ha to forskjellige farger. Og da hadde jeg vel, hva var det? Rødt og magenta, eller rødt og et eller annet sånt, som var litt nordlysaktig. Nei, grønt var det kanskje, grønt og... Du må egentlig velge en farge, men siden du valgte nordlysfarge, så er vel grønt den mest nordlysaktige fargen. Så da går vi for grønt. Takk for det, Caroline. Karoline sier, jeg tror de fleste mennesker kan få like stor sorg av å miste et dyr som står dem nært, som å miste en venn eller et familiemedlem. Ja, det vanskelige her er jo at du skriver de fleste mennesker, det vet jeg ikke. Men det er ikke noe tvil om at mennesker som er glad i et dyr kan få like mye sorg, tror jeg, av å miste et dyr, som å miste en venn eller familiemedlem. Og her er det jo selvfølgelig masse, alt er jo relativt, det er klart. Jeg kunne nok kanskje, det er vanskelig å si, for jeg har ikke mye erfaring med det, hverken å miste venner eller å miste dyr. Jeg har så langt bare mistet ett dyr som jeg var glad i. Det var en hund som jeg hadde hatt i... 5 år eller sånn, var ikke så veldig gammel, som ble syk, måtte avlives. Og det trodde jeg jo skulle gå greit. Jeg kan ikke huske noe om det var jeg, eller om det var min daværende kone som leverte hunden til avliving hos dyrelegen. Det var kanskje meg? Jeg husker ikke. Og sånn, med en gang så tenkte jeg sånn, ja, dette ser jeg rasjonelt på. Dyre lider med avlivet, det er liksom, it is what it is. Men da fikk jeg jo helt sammenbrudd senere på dagen, når det gikk opp for meg på en måte, at shit. I løpet av den tiden som jeg gått ifra hunden ble levert til veterinæren, og jeg plutselig sto på kjøkkenet, så gikk det opp for meg at shit, nå er jeg faktisk denne hunden da død. Og da begynte jeg å hylgrine. Det satt jo ikke i så lenge som hvis jeg hadde mistet en veldig nær venn, men det kommer litt an på hvor lenge du er kjent, vedkommende og sånn. Hvis Kyla hadde død nå, så hadde det jo vært helt forferdelig. Men det er klart, alt er jo graderinger. Det er fortsatt venner jeg har kjent mye lenger enn jeg har hatt Kyla, som jeg sannsynligvis ville blitt enda mer lei meg av. Jeg ville blitt mer lei meg hvis datteren min hadde død, eller hvis Tone hadde død, enn av at Kyla hadde død. Men jeg hadde nok blitt mer lei meg av at Kyla hadde død, enn at en eller annen venn, som jeg kanskje ikke er sånn supernært forhold til, hadde død. Så alt er jo sånn. Det kommer jo helt an på hvordan du knytter deg til forskjellige mennesker og dyr. Men gitt at du er knyttet deg veldig til et dyr som du har hatt over lengre tid, så tror jeg definitivt at det kan være
like trist som å miste en venn eller familiemedlem. Har du fått med deg hvor mye Snapchat nå betaler enkelte influensere? Jeg tror de kan holde på sånn i lengden. Det har jeg ikke fått med meg. Jeg har ikke sett noe om det, så jeg vet ikke hvor mye de betaler. Thomas sier, der har vi en regle. Autister og autentisitet. Autentisitet, hva var det ordet på det å sies da, ja. Autister og autentisitet. Ja. Si det fort 100 ganger. Autister og autentisitet. Autister og autentisitet. Autister og autentisitet. Ja, det går. Jan, Mr. Pingvinen, sier hei, hvordan skal jorden bli varmere når solen går i en bane som tar den lenger fra jorden, og vi vil derfor gå inn i en lengre, kaldere periode. Vi begynner nå å se kaldere vinter her i Norge. Den temperaturforskjellen som er knyttet til jordens bane rundt solen er vel liten sammenlignet med drivhuseffekten. Og de kaldere vintrene vi ser i Norge er jo ikke knyttet til avstanden fra solen. Den er jo knyttet til at du fikk opp denne her kuldebarrieren mellom polområdene og Norge, som gjør at du får strømmer med kald luft som plutselig går lenger sør enn det de normalt ville gjort. Så er det disse syklusene med El Niño og El Niña, som gjør at du vil få køligere perioder de gangene vi er ute av den El Niño-perioden. Men det er jo det som dette snakker jeg om i foredrag og sånn, men det er viktig å huske på at du kan aldri sjekke, du kan aldri si noe om klima basert på for eksempel to datapunkter. Du må se trender. Så du vil alltid ha at det er varmere og kaldere perioder. Men de varmere og kaldere periodene går gjerne sånn allikevel, at trendene er oppadgående. Sånn at til og med de kaldeste periodene om 20 år vil være varmere enn de kaldere periodene 20 år tidligere. Selv om de er kaldere enn kanskje året før eller to år før. Hvis en har noen spørsmål om klima, så vil jeg jo alltid anbefale folk å gå inn på nettsiden Skeptical Science. .com. Ja. SkepticalScience.com. Det er sider som tar for seg alt av klimapåstander og myter. Du kan, det er hundrevis av de der, og du kan søke opp stort sett alle sånne påstander der de sier, ja, men hva med sånn og sånn og sånn? Så kan du finne den, og så finner du svar som gjerne er gradert i tre vanskelighetsgrader. En som er ganske enkel forklaring, en litt sånn intermediate, og en mer kompleks, veldig sånn vitenskapelig, detaljert forklaring. Hvis du møter en eller annen påstand for en klimafornekter eller noe sånt, sjekk alltid ut skepticalscience.com. Finner du sannsynligvis en veldig god forklaring med masse kilder og vitenskapelige referanser og sånt. Kinky Kvala sier, jeg så noen delte kildelister til Sandra Borch fra Mastodon her om dagen. Jeg tipper alltid at så mye slurv og rot skulle gi stryk på formelt grunnlag, men får inntrykk av at hun enten hadde veldig lite ork, veldig lite tid, og eller at universitetet har elendige rutiner på å lære studentene så grunnleggende ting som bruker EndNote. Ja, dette vet jeg ikke så mye om. Men ja. Men det er jo interessant å bare tenke på sånn som bloggen min. Så er jo jeg vitenskapelige referanser på det jeg kan finne vitenskapelige referanser på. I bøgerne mine så er det jo side på side på side på side med kildeanvisninger på alt. Det er litt rart at jeg som ikke er en akademisk utdannelse bare på rent instinkt igjen, fordi at jeg er jo
jeg vil at ting skal være korrekt, jeg vil være autentisk, jeg vil ikke bli tatt for å jukse med noe. På en ting som en blogg eller noe som ikke er noe, det er ingen som krever noe av meg, det er jo kun jeg selv som har laget de reglene for meg selv. Jeg er ikke laget, jeg kommer ikke utenom det, det er bare jeg må gjøre det. Sånn at redaktøren i bøkene mine sier liksom at du kan roe ned de der referansene dine. Du trenger liksom, hvis du skriver at himmelen er blå, så trenger du ikke opp i en vitenskapelig referanse som sier at himmelen er blå. Du må stole på at leserne dine stoler litt på deg også. Og det synes jeg alltid er vanskelig, for det er sånn, hvorfor skal de stole på meg? Og jeg stoler ikke på meg selv. Jeg må sjekke det. Hvis jeg påstår et eller annet, så må jeg vite at det er korrekt. Og husk at her er det jo en forskjell på det jeg sier i en podcast eller i en livestream der jeg ikke kan ha kilder på alt. Her er det mye større sjans for at jeg sier noe som er feil eller upresist. Enn hvis jeg skriver i bloggen, da har jeg ikke noen unnskyldning for at da, eller bøger, da har jeg tid og mulighet til å liksom faktasjekke meg selv fortløpende. Men det er litt fascinerende at for meg så er det bare en naturlig ting at jeg vil aldri skrive noe uten å være sikker på at jeg har dekning for det. Mens disse folkene som da ender opp med å få en eller annen høyere grad, tydeligvis ikke synes det er så viktig. Igjen, jeg skal vedde på at alle autister ikke slurver med sånne ting når de utdanner seg. Karline sier at de fleste venner mine er neurodivergente. Jeg er usikker på om jeg gjør det selv, om ikke angstlidelser går inn der. Jeg liker mest å høre andre snakke enn å snakke selv. Det er kanskje ikke så typisk. Det kommer litt an på, for det høres kanskje rart ut, men jeg også liker jo mest å høre andre folk snakke. Jeg snakker jo kun veldig mye når jeg kan skape meg selv en trygg arena, som er for eksempel en podcast der jeg selv har kontrollen og sitter alene og ikke må prestere for andre mennesker. Jeg ikke trenger å bry meg om sosiale koder, jeg trenger ikke å tenke på liksom, når er det min tur til å snakke, snakker jeg for mye nå, snakker jeg for lite. Fordi i det øyeblikket du plasserer meg i en setting med andre mennesker, så kommer jeg til å ha det vondt etterpå. Det er helt umulig, og dette vet jeg gjelder for er jo sånn som Tone, som teknisk sett Tone har jo mange autistiske trekk, men om det er fordi hun er på spekteret, eller om det er bare en konsekvens av personlighetsforstyrrelse, tvangslidelser og sånne ting, det er vanskelig å si, men det er, veldig mye, det er jo veldig mye overlapp mellom personlighetsforstyrrelse, autisme, ADHD, som gjør at det kan være vanskelig å diagnostisere ofte. Men jeg snakker som en foss hvis jeg føler meg trygg. Men det er kun da. Hvis jeg er med andre mennesker, så prøver jeg å delta. Det er liksom to modus. Enten så bare er jeg helt stille og bare observerer, som er egentlig standardmodusen min. Jeg vil helst bare lytte. Fordi det er for anstrengende å delta i en samtale, fordi jeg vet ikke når jeg skal prate, jeg vet ikke når jeg snakker for mye, jeg vet ikke om jeg snakker for høyt, jeg vet ikke om jeg snakker for lågt. Sånn at det skaper så mye kaos at jeg... Det er litt det samme som, det er jo veldig autistisk og elegant, og dette med at hvis jeg er med andre mennesker, så holder jeg på å tisse på meg, fordi at jeg kan ikke gå på do. Fordi jeg finner aldri et tidspunkt der jeg føler at det er korrekt av meg å forlate et bord for å gå på toalettet. Så da sitter jeg heller og holder på å sprenge av at jeg må så pisse. Og det er sånn, jeg skulle tro det var en enkel ting å gjøre. Alle andre mennesker klarer det. Det er jo, hvis du må tisse, så bare går du og tisser da. Samme med at jeg gjerne er den som sitter til slutten til alle andre jeg godt, for det finnes aldri noe naturlig tidspunkt for meg der jeg føler at jeg kan reise meg opp og si at nå må jeg gå. Fordi hver gang jeg skal til å gjøre det, så er det alltid noen andre som begynner å prate. Altså, jeg er livrett for at jeg skal være uhøflig, livrett for at det skal virke sårende for noen, at jeg plutselig sier at jeg må gå, for kanskje de da tenker at jeg synes de var kjedelige, eller ikke jeg liker de, eller... Så det er bare en sånn kontinuerlig overtenking som gjør at jeg bare blir fullstendig handlingslammet. Og da er det som regel lettere for meg å bare ikke si noen ting. Og fremstå som en idiot, for det er for komplisert å si noe.
Men hvis ikke jeg sier noen ting, så selvfølgelig så sliter jeg med det jo etterpå, så tenker jeg bare, geez, de må tenke jeg helt idiot, at jeg ikke har noen ting å komme med, for jeg satt jo bare der og sa ingenting. Men hvis jeg sier noe, så er det like komplisert, for da føler jeg at jeg sa alt for mye, og sa ting feil, og jeg snakket for høyt, og jeg ikke fram poengene mine. Jeg tror definitivt at jeg er primært en lytter i alle sosiale sammenhenger, men jeg prater som en, kanskje nettopp derfor så prater jeg som en foss når jeg får de trygge rammene jeg trenger. Og de har jeg når jeg er alene, for eksempel livestream, podcast, sånne ting, eller med noen få mennesker som jeg føler meg trygg med. Og da er det jo prating, så det blør ut av ørene. Da er jeg ikke til å stoppe, og jeg som regel med folk som jeg liker prater som med. Men stort sett one on one. Karoline sier, jeg står i en slags ventesorg nå. Katten vår må nok snart avlives. Det overrasker meg litt hvor mye det påvirker meg. Ja, det er trist. Det er jo som alt av kjærlighet og følelser. Det er jo noe dritt å gå inn i noen ting som helst, for det fører jo alltid til smerte i fremtiden en gang. Det er en av de store ulempene med å få seg kjæledyr, det er jo det at du vet at det er liksom de er der på låntid. Men samtidig, det er jo kjedelig å bare isolere seg for alle følelser. Det er flere influensere som Isabel Råd kan tjene opp mot 100k om dagen på Snapchat. Ja, dette er jo snakket om mange ganger, dette med at vi har et system som igjen er rigget for at, jeg mener, det er jo det som ødelegger verden, enten det er forskningsverdenen, eller det er media, eller det er sosiale medier, det er jo det at penger styrer. Igjen, som jeg sa for noen minutter siden, du blir jo ikke belønnet for å være nøktern og ydmyk og ærlig og autentisk. Det er noen få mennesker som kanskje klarer å til og med gjøre det til en business, men det er veldig få. Da må de ha noe veldig spesielt ved seg. Fordi den vanlige måten er jo at du jukser, du lyger, du tjener ikke 100k om dagen med mindre du er villig til å selge sjelen din på en eller annen måte, da du ikke bryr deg lenger om du står for ting. Du kjenner ikke 100k om dagen hvis det eneste budskapet du har er ting du virkelig kan stå for, og ting, produkter du vet fungerer og er positivt for verden og sånn. Du tjener mye penger hvis du er villig til å selge bullshit. Og igjen, det er jo John Campbell, og det er Huberman, og det er Rogan, og det er alle disse folkene. Pengene ligger i å selge bullshit. De folkene som er nøkterne og fornuftige og sånn, er vanskelig for å monetise budskapet sitt. Så vi har jo alle insentiver peker jo alltid i retning av at du bør ikke være et godt menneske på mange måter. Systemet er rigget for at du skal være et dårligere menneske og gjøre verden litt dårligere. Det er der pengene ligger. Selvfølgelig, det finnes unntak. Men sånn, i det store det hele. Og så er det jo igjen sånn, som bare irriterer meg, ikke sant, når da plutselig Sofie Elise skal spise en morkage og si at det er bullshit. Selvfølgelig ikke det, det er ikke verdens undergang om hun gjør det, selv om det er på ingen slags måte å anbefale å gjøre. Men jeg føler jo at det bare igjen gjør meg irritert på at folk ikke klarer å være mer kritiske til folk som hun. Bare fordi at hun av og til gjør noen positive ting, så er det liksom, en må se helheten. Du kan ikke bare si at ja, hun gjør noen bra ting, så da er alt greit. Det meste av det hun gjør er jo våre nedbrytende og skadelig.
Og det irriterer meg da når det kommer på et sjokk på folk, at liksom hun igjen skal møte kritikk. Det er sånn, hva forventer dere? Det er jo dette hun står for. Det er jo vås og bullshit. Alle pengene hennes kommer jo ifra det. Det er løgn og manipulasjon. Igjen, palmolje-greiene. Hun blir berømt og får priser for det hun går ut mot palmolje, og så etterpå tjener hun masse penger på å selge produkter med palmolje, og så er det ingen som bryr seg. Det er, liksom, det er jo den verden vi lever i. Og det er det som er så fundamental forskjell på en person som Sophie Elise og meg, det er det at jeg kunne ikke levd med meg selv hvis jeg hadde gått ut og sagt et eller annet, og så gjorde jeg det motsatte. Hvis noen da hadde påpekt det, så hadde jeg vært så flau at jeg hadde tatt ned alt jeg hadde av sosiale medier og blogger og bare gjemt meg i håla resten av livet. Men sånn som hun, ikke noe problem. Men hvis du får så mye penger som det hun gjør, så gjør det kanskje noe med deg at det er sånn, ja, ja. Det er den klassiske at hun gråter vel hele veien til banken. Men det bare irriterer meg at folk ikke straffer folk mer for det, at ikke du på en måte sier at det der ikke er greit. I stedet for så er det sånn at vi ser gjennom fingrene med det, og hvis hun gjør noe som er bra, så er det sånn, åh, se hvor bra hun er, visste hun egentlig var en smart jente, og bla, bla, bla. Men så jeg får bare spy i munnen og tenker på det. Ny superchat ifra Øyvind. Som går til det radikale steget og velger blått lys. Minner meg på at jeg har noen effekter her. Det går an å simulere lyn og torden. Det går an å simulere ambulanser, sirener. Nei, ikke sirener, men politilys. Peis. Stearinlys. Masse simuleringer som går an å gjøre, så det går jo an å be om. Men Øyvind superchatter meg og vil ha blått lys. Så da kjører vi blått lys. Boom. Litt tam. Han ser litt magenta ut, for det blir blandet med litt varmere lys ifra andre lyskilder. Men, it's the best I can do. Takk for det, Øyvind. Thomas sier det har sprøtt at studenter kan bli utestengt. Hvor lenge har jeg holdt på nå, forresten? 2,5 timer. Det har sprøtt at studenter kan bli utestengt for fusk om de glemmer å sitere seg selv fra en tidligere oppgave. Trekk for manglende sitat, ja, kanskje det er fusk, nei. Jeg er enig i det, det virker jo veldig absurd. Jeg er enig i at det er dårlig praksis, du bør selvfølgelig sitere deg selv i så tilfelle. Hvis rett skal være rett. Men at du skal bli straffet som fusk blir litt rart. Uten at jeg kjenner detaljene i de sakene, det kan være det mer komplekst enn det jeg tror det, men overflade, så virker det jo veldig rart. Burde det vært et system der studentene kunne skanne oppgavene sine på lik linje med sensor for å sjekke om noe kan oppfattes som juks? AI burde passe perfekt til en slik oppgave. Ja, de har vel tilgang på de samme verktøyene som alle andre, nå husker jeg ikke hva det heter. Det er verktøy som de alltid bruker ofte for å sjekke sånne ting, men det er vel et verktøy folk kan bruke. Derfor er det helt greit å ta politikere tøft nå. Det må være like regler for alle, men det er åpenbart for strengt nå. Liker du High as a Kite, spør Karoline. Ja, jeg har jo ikke hørt super mye på High as a Kite, men jeg har hørt en del på dem, og jeg synes det er veldig bra. Jeg er veldig sans for det. Jeg husker det var i Las Vegas på date. Jeg reiste til Las Vegas for å date en amerikansk jente her for en lenge siden er det? 10, 11, 12 år siden, et eller annet. Og da skulle vi, etter vi hadde vært i Las Vegas, hun bodde jo i Las Vegas, vi var liksom ikke på The Strip, men vi var liksom der som vanlige folk bor i Las Vegas. Og så en dag så fant vi ut vi skulle kjøre til Los Angeles. Så vi tok en roadtrip. Det tok vel en 5-6 timer å kjøre eller noe sånt, hvis jeg husker rett. Som var en opplevelse. Da kjenner du virkelig på liksom
Amerika, USA, ifra filmer. Kjører gjennom disse brunsvidde landskapene i Nevada. Ja, det var en opplevelse. Men da skulle jeg liksom spille norsk musikk for henne, fant jeg ut. Akkurat da hadde jeg så hengt opp på High as a Kite. Jeg husker jeg spilte, jeg husker ikke hva en del lenger, men en av de mest kjente tidlige hitene deres, som jeg spilte for. Og så var jeg så frustrert, for det var så dårlig lyd i anlegget. Og akkurat den sangen, som jeg igjen ikke husker hva heter, men den har noen sånne lågfrekvente, veldig mørke trommer, som du egentlig ikke hørte skikkelig, så jeg ble så frustrert. Og så hadde jeg jo, så brukte jeg jo mobildata, streamet via Spotify på mobilen min, på amerikansk nett, som jo kostet en formue, så jeg tror den bilturen så brukte jeg sikkert 1000 kroner eller sånn i mobildata, bare fordi jeg klarte ikke å ikke spille de sangene for, og jeg måtte spille de sangene for, selv om jeg visste at nå går taksameter liksom, dette koster jo ja, flesk, men det var verdt akkurat da, for jeg måtte bare spille noen norsk musikk for, så fikk jeg høre hvor mye bra musikk vi hadde i Norge. Og så har jeg jo, siden jeg ser mye på reaction-videoer på YouTube, så jeg har hatt sånne faser her tidligast i høst. Da hadde vel meg og Tone en liten sånn high as a kite-periode. Og da kom jeg plutselig på at, oi, shit, jeg må sjekke hva liksom internasjonale reaction-folk syns om high as a kite. Det var ikke så veldig mange reactions jeg fant på High as a Kite, men jeg fant noen. Og det er gøy å se. Kinky Koala sier, har du allerede snakket om hva som er MGP-favorittene dine i år? Nei, fordi at det jeg har sagt tidligere er at jeg, siden jeg er med på denne turnéen til Dag Sørås og driver og fotograferer han, så har jeg vært vekke hver helg, hver lørdag. Da er det vår show. Så jeg har ikke sett den eneste delfinale. Jeg har ikke hørt noen sanger fra andre land heller. Så jeg vet rett og slett ikke dette året her. Jeg er helt utenfor. Null peiling. Jeg har ikke hørt noen av sangene. Jeg aner ikke. Men hvis jeg kan, så vil jeg prøve å få med meg noe. Jeg vil jo helst se finalen, den norske finalen. Hvis ikke det, vi må google akkurat til den norske finalen. Og det er allerede lørdag 3. februar. Det er jo nå til helge, det. Stemmer det? Ja, den får jeg sett, for dette er den eneste helgen, den som kommer nå, der jeg ikke er på et show med Dag. Eneste fri helge jeg får. Så den skal jeg få med meg. Det var jo bra, da kan jo meg og Tone se det. Jo, jeg har hørt en sang. Jeg har hørt hun der Margaret Berger. Den har jeg hørt, for det er den når jeg kom hjem fra Tromsø etter det første showet til Dag, så hadde Tone sett på det dagen før og digget den sangen, og så spilte hun for meg i bilen mens vi kjørte hjem fra flyplassen. Så det er den eneste sangen jeg har hørt. Ved første gjennomhøring så var jeg litt sånn, skjønte ikke hvorfor Tone tok svar for den sangen. Men så har jeg faktisk hørt den, vet ikke hvorfor jeg har hørt den. Jo, sikkert for den sto på i bilen eller et eller annet. Når jeg kjørte bilen neste uke, eller de påfølgende dagene, og så endte jeg opp med å høre den i hvert fall en, eller muligens to ganger til. Og da vokste den på meg, det må jeg innrømme. Ja, den har jeg hørt. Den var ganske ok. Men føler han mangler et skikkelig refreng. Han er jo et catchy Goth Minister. Ja, ok, det var de to.
Da har jeg hørt to sanger fra den første delfinalen. Ja, stemmer det. Og så så jeg tributen til fisken heter han. Hva tenker jeg? Werner. Jan Werner Danielsen. Som var rørende. Jeg hadde en liten periode på 90-tallet, eller var det tidlig 2000-tallet, jeg husker ikke når det var. Da jeg faktisk kjøpte et album med Jan Werner Danielsen, som jeg satt og digget litt. Liker du gåte? De er nok favoritter enn jeg er med. Ok, nå. Jeg har faktisk ikke så mye forhold til gåte. Jeg vet jo når de først var store, første gang alt oppe, de ble berømte, eller store i Norge. Så er det mulig jeg likte et eller annet, men jeg kan ikke ta igjen hva det var. Jeg husker ikke noen ting av dem. Men jeg har jo lest i aviserne, så jeg har jo fått med meg liksom at gåte er med, og at jeg favoritter med å skrive nye tekster og greier. Men jeg har ikke hørt sangen. Jeg tør ikke si om jeg liker gåte på generell basis, for jeg har hørt så lite på det, enten helt i starten av karrieren. Og er virkelig Keino med i år også? Jesus Christ. Må de snart gjøre seg. Keino er i ferd med å bli den nye antagen. Kinky Koala holder en knapp på Margaret Berger, Keino og gåte. Jeg er spent på å høre den gåtesangen, det må jeg si. Da får jeg vel hørt den på lørdag. Kanskje meg og Tone må i løpet av uka ta en sånn kjapp gjennomgang av alle delfinalene. Det ligger sikkert ute på NRK-tipp, jeg. Strømmetjeneste. Og bare skippe alt tompraten og bare høre sangene i full fart. Bare så jeg liksom har hørt det en gang før finalen. De ligger vel på Spotify og sånn, men jeg vil gjerne se de opptre. Alexandra Ikeino er overlegen på vokalmessig i hele konkurransen. Vegard Vestlelia sier han kom litt sent inn, men god kveld i stugen. Ja, dette var sent. Nå er vi jo 2 timer og 40 minutter ut i sendingen. Ikke holde på lenger enn 3 timer, det ble bare den magiske grensen. Det er fortsatt folk som ser på, det er jo fint. Hva som er bak meg her? Nei, Jesus. Det var den. Det var kommentarboksen. Så det sto et eller annet gult bak meg. Ja, vil dere ha ny farge bak, så er det bare superchatter. Kan dere velge farge eller lyseffekter? Oi, nå skifter jeg farge ufrivillig. Sorry, måtte bare gå inn til blått siden det er en betalt farge. Jeg er min trofaste tommel ned, en som har gitt en thumbs down. Det hører med i hver livestream, så må jeg ha en tommel ned. Men det betyr jo at dere må gi tommel opp, dere som er der og ser på. Og så er det jo mange flere som ser på enn de som skriver i chatten, så jeg er alltid veldig nysgjerrig på hvem som ser på. Jeg får jo av og til høre folk, random folk, som er sånn, ja, jeg ser på livestreamene dine av og til, så får jeg helt sjokk, som folk jeg kjenner. Jeg blir jo nysgjerrig på hvem som sitter der hjemme, som jeg eventuelt kjenner, som ser på dette. Så det er lov å skrive hei i chatten, bare så jeg ser at dere er der, hvis dere tør det. Så det er bare 4 løs med spørsmål og kommentarer underveis. Og der kom det en superchat ifra godeste Karoline.
Jeg vil ha rød peis. Litt usikker på... Nei, som jeg kan få rød peis, men jeg kan få til en peis på en eller annen måte, som jeg også gjør med det. Dette skal være bål. Jeg vet ikke om det er en egen peis, om jeg skal bla lenger ned, men det er i hvert fall bål. Jeg tror ikke jeg kan velge fargen, jeg tror den bare er sånn... Det er ikke så veldig godt, fordi at jeg har så kraftig lys foran meg her. Dere ser det pulsere litt. Det får duge. Og spørsmålet for Karoline er, skal du date en del i år? Det er ikke noe jeg kan planlegge på en måte, det er sånn. Jeg dater jo ekstremt lite. Det skjer kanskje en eller to ganger i år at jeg, de siste årene, for jeg dater jo veldig mye i mine yngre dager. Og med mine yngre dager så mener jeg ifra jeg var 35 og oppover. For før det så hadde jeg aldri vært på en eneste date i hele mitt liv. Men det hender jo en sjelden gang at jeg bli kjent med noen som jeg synes virker interessant nok til at jeg vil treffe dem. Det er veldig sjelden. Så jeg vet ikke. Mest sannsynlig så blir det vel ikke så mye. Men hvis jeg finner en person som jeg har lyst til å bli kjent med, så er det et godt år hvis det skulle skje. Kinky koala stikker, pusser tenner, går opp igjen klokka 6, stakker mann. Hei Rune, long time. Godt å se det finnes andre natteravner her. Det var Norway Overland med min bror. Og eller hans samboer, eller min... Det lå å kalle det svigerinne, er det ikke det, selv om ikke de er gift. Linn Marie her. Det er hyggelig at dere skriver et hei, det er like gøy å se. Jeg visste jo ikke at disse folkene satt og så på. Modig. Altid modig å si hei. Eksponere dere selv. Det setter jeg pris på. Jeg håper peisstemningen her gir litt atmosfære. Nei, ellers, hvis ikke dere stiller spørsmål, så får jeg bare tomprate, som jo er navnet på streamen. Jeg må si at jeg har hatt det gøy med turnéet med Dag. Jeg gleder meg til å lage videoen ferdig, som kommer ut på Patreon. For dere som ikke har fått med dere det, så lager jeg jo videoer fra min turné med Dag. Som kun ligger på Patreon. Så det ligger en video der fra Tromsø-showet og reisen og før og etterpå og backstage og afterparty og alt det for seg og alt det som er. Og så var jeg med nå i forrige helg, både i Asker, Trondheim og Åfjord. 5 forskjellige show fra torsdag til søndag. Som jeg jo filmet og skal lage en video av, som dukker opp i løpet av uker eller helge forhåpentligvis, hvis ikke jeg blir nedlesset i andre ting, men jeg skal prøve å få smukka sammen en video i for det også. Som er enda litt mer i for showene, enda litt mer i for Dag, inkluderer Barselshow, der Dag holdt stand-up for nybakte mødre og babyer. Som jo er et must å få med seg. Så det blir en av mine jobber denne uka. Hvis dere vil se deg, så må dere bli Patreon nede på patreon.com/kjomli. Minimum kjom i S, M eller L, altså small, medium eller large. Du kan jo bli støttemedlem på extra small, men da får du ikke noen bonuser, da får du det bare en symbolsk støtte. Men vil du ha bonuser, sånn som videoer fra turnéen til Dag, og podcastene mine uten reklame, før alle andre,
Pluss de foredragsvideoene og lydbøkene mine og alt det der som ligger der, så kan dere bli patrons. Og så har jeg jo igjen åpnet bloggen min på kjomli.com, men nå ligger den bak betalingsmur. Men hvis du blir Patreon, så får du automatisk abonnement på bloggen inkludert, ifra SMOL. Men du kan også velge å bare abonnere på bloggen, det er litt billigere, men da får du ikke de andre goodiesene, sånn som video og podcast og sånn. Vegard sier, finner bare episode 1 av høytopplesningen av bøkene dine. Har du tatt bort de, og har de eventuelt der på Patreon? Ja, det er vel sånn det, at jeg kanskje har første delen ligger åpen på YouTube, eller sånn det fungerer. Jeg husker ikke lenger, det er noen år siden. Men det stemmer nok det. Men i hvert fall alle ligger på Patreon. Du kan jo kjøpe de, hvis du heller vil det, til en engangssøm, hvis du går på den linken som er på midten her, shop.qualia.no. Der går det an å kjøpe bøkene mine, enten i fysisk form, papirbøker, signert av meg, med en liten hilsen, personlig signert til navnet ditt, eller til noen andre hvis du skal gi de gave. Men der kan du jo bestille lydbøkene, og da sender jeg deg enten lydbokfil, hvis du har en lydbok-app som du vil installere eller importere fil i, eller du kan få de bare som MP3-file hvis du vil høre de som en podcast. Så det er mulig. Men ellers må du bli Patreon for å høre resten av bøkene mine. Og på Patreon så må du ikke binde deg, så du kan jo bare betale for en måned hvis du vil være slu. Så får du alt, og så kan du melde deg av igjen. Det er en billig måte å gjøre det på. En dårlig business for min del. Men ekstra hyggelig hvis dere for eksempel signer opp for et helt år. For da betaler du bare for 10 måneder, så får du 12 måneder Patreonship. Eller inkludert 2 måneder gratis. Men ja, det var det jeg skulle si. Jeg var på turné med Dag, og jeg skal nå, neste uke, til Bryne og Stavanger. Det blir gøy. Og det blir litt mer avslappende, for de andre turene jeg har hatt så langt, jeg har tatt fly. Som er litt sånn slitsomt. Mens Bryne og Stavanger, da skal jeg bare sette meg på toget her i Vennesla, og så gå av igjen toget i Rogaland. Og når jeg skal til Larvik og Arendal. Mulig jeg glemte å si det i sted. Husker ikke helt. Men jeg skal til Larvik og Arendal, og da tror jeg bare kjører, for det er ikke så super langt å kjøre herifra. Så da bare kjører jeg og jeg er med på showen og etterpå og sånn, og så kjører jeg hjem igjen etterpå. Og så blir det vel, ja, blir det fly når vi skal til Sogndal og Førde. Men det blir flere videoer. Karline sier, har du spist noe godt i det siste som du kan anbefale? Jeg tror det beste jeg har spist i det siste, det snakket jeg jo om i den videoen fra Tromsø-showet, men det var jo å spise sushi på, hva er dette, Suvi? Eller noe sånt, i Tromsø. En sushi-restaurant i Tromsø som heter Suvi, tror jeg. Noe sånt, Suvi. Et eller annet i den duren, 4 bokstaver. Som er definitivt den beste sushien jeg har smakt. Det var sushi med jordbær i, og det var det mest forseggjorte dandering og med alt mulig greie, og det var altså så godt. Så det er nok det beste jeg har spist i nyere tid. Ellers når vi var i Åfjord, så fikk vi servert indrefilet etter showet til Dag. Det er jo ikke noe jeg bestiller normalt. Nå spiser jeg jo lite direkte, sånn. Det er sjelden jeg bestiller en kjøttmiddag sånn som det. Men det var det han anbefalte, så alle tre, med tre som skulle spise, bare bestilte det samme. Det ville ikke være vanskelig. Og da fikk vi en liten biff, men den er veldig mettende, for han var tjukk. Med fløtegratinerte poteter og diverse grønnsager og alt mulig stash i tillegg, og det var jo veldig godt. På Fosenfjord Hotel i Åfjord, som kan anbefales. Veldig god restaurant. Så det var godt. Ellers har jeg ikke spist noen veldig spesielle ting, tror jeg.
Altså mine favorittmåltider vel noe av det beste jeg kan spise nå, for de jo mine egne vegetariske burgere med Beyond Burger og jalapeno og salat og en eller annen aioli eller et eller annet sånn i bunn og barbecue saus. Hva mer er det ikke på? Ja, av og til noen tomater eller andre ting på som jeg lager hjemme med ost selvfølgelig og litt krydder. Og de er altså, det er de beste burgerene i verden. Jeg er helt overbevist om at hadde jeg servert de burgerene der på en restaurant eller på en burgersjappe, så hadde de, ja, da hadde folk sagt, dette er Oslos beste burger. Og ingen hadde reagert på at ikke det var ekte kjøtt, garantert. Hadde ikke falt deg inn en gang, hadde du ikke visst det. Og alle jeg ikke laget de til, synes de var dritgode. Så det er noe av det beste jeg kan spise, men det tar litt tid å lage, så ikke så ofte jeg gidder å gå gjennom det styret. Men mine egne vegetarer, de skulle gjerne være veganske, men de er ikke veganske fordi jeg har ost på, og så har jeg en sånn aioli eller et eller annet, som er noen majonesbaserte greier, så det blir jo noen meieriprodukter i det. Og ellers er det jo en ting jeg har spist veldig mye av i mitt liv, som jeg vet jeg snakket om før, men at jeg tager en liter gryde, tømmer jeg opp i en boks med baked beans, eller bønner i tomatsaus, og en boks med chili beans, og en boks med maiskorn, så hiver jeg opp i diverse krydder, litt chili, litt salt og pepper, hvitløk, ja, det jeg har for hånden, bare dynker det opp i med krydder, rør rundt, varmer det opp, og så steiger jeg en påse med grønnsaker, en eller annen grønnsakblanding. Og så hiver jeg grønnsakene på tallerkenen, og så bare dynker de i bønnen. Og det er en av de tingene som er ekstremt godt første gang jeg lager det. Og så er det som regel enda bedre dagen etterpå. Jeg spiser omtrent halvparten av bønnen i det første måltidet. Og så legger jeg resten i en boks i kjøleskapet. Og dagen etterpå så lager jeg det samme med grønnsakene, men da bare hiver jeg alt opp i steigepanna med de bønnen som nå jeg kaller. Og bare varme alt opp i en steigepanne, og da er det faktisk enda bedre. Det er enkel i matveien, men det er definitivt. Og det er jo sunt, det er grønnsaker, det er belgfrukt, det er liksom bare alt det gode, altså er det så sinnssykt godt. Og det er 100% vegansk. Enkelt og fort gjort å lage, det lager på 10-15 minutter. Egentlig bare den tiden til jeg har varmet opp. Så det er ting jeg spiser som jeg synes er veldig godt. Og så har jeg fått litt appelsindiller igjen. Nå har jeg litt sånn spist appelsiner hele tiden. Sånn periode, plutselig er det appelsiner en periode, så blir jeg lei av det. I juletid så er det jo gjerne clementiner, men det er en veldig kort periode. Jeg synes clementinerne er gode. De er dårlige i starten, og de er dårlige på slutten, men det er liksom en sånn liten, lite vindu der clementinerne er gode. Jeg er jo nyde. Og så er jeg jo en eplejunkie. Jeg må spise minst 2 epler om dagen. Og så har jeg begynt å spise litt egg, som jeg ikke har gjort på sikkert 10-15 år. Men bare plutselig, det var vel når jeg var hjemme i jule, så hadde mamma noen egg hun hadde kokt, og så kom jeg plutselig på at det er jo godt å ha på en skjeve. Og så har jeg plutselig et par ganger nå kjøpt en boks med egg, og så koger de, og så bare legger de i kjøleskapet, og så neste dag så kan jeg bare slice de opp på en skjeve med litt kaviar på, for eksempel. Egg og kaviar er jo noe av det beste som finnes. Håpet jeg kunne melde 4S, 4 spar. Men må for en gang skyld melde pass før livestreamen er slutt og si godnatt. Tannlegen i morgen tidlig klokka 8.45. Ja, jeg gir meg vel om få minutter, Thomas. Du har stort sett holdt ut. Takk for det. Og kondolere med tannlegen. Jeg husker at det er tannlegen i neste uke. Ja,
ikke verdt det. Jeg blir like fatalistisk hver gang. Jeg er overbevist om at denne gangen blir det rotfylling på alle tennene. Og så hver gang så går det bra. Så hvis det går bra denne gangen også, så må jeg bare takke høyere makten. Med det cola forbruket jeg har. Og Thomas avslutter så fint med en superchat. Uten av fargevalg. Da tar jeg friheten selv til å velge en effekt. Jeg tar med fyrverkeri de siste minutterne. Bare for å øke båndbreddebruken på YouTube. Nei, jeg kan bare gi noen epileptiske anfall, men vær forsiktig. Sirena er ikke så koselig. Candlelight. Den er veldig subtil. Lean, det er kanskje jo litt for... Den er jo veldig dramatisk. Også dramatisk. Jeg tenker en enkel og grei rotering av farger de siste minutterne. En fargekavalkade. Siste sjans til å si noe fornuftig i chatten eller stille spørsmål før jeg runder av her. Terje sier min tannlege sa faktisk på forrige sjekk at jeg ikke trengte å komme hvert år lenger. Det holdt meg anvert. Jeg trodde de var opptatt av inntjening. Ja, der finnes vel ærlig tannlege også, holdt jeg på å si. Ja, det kommer jo veldig an på. Jeg bør nok gå hvert år fordi jeg er en del plager med tannstein. Så det, selv om ikke det er hål og sånne ting, så er det som regel lurt å få fjerne litt tannstein, selv om det er ubehagelig. Det føles alltid like godt etterpå når det er gjort. Men hvis ikke en er plaget med tannstein og generelt sett er god tannhelse, så er det vel... Ja, det sa de vel litt i folkeopplysningen også, men det er vel litt, litt unødvendig for veldig mange å gå hvert år til tannlegen. Så til og med annet hvert år er... For mange så er ikke det heller nødvendig, tror jeg, men... Nei, men da runder jeg av. Ladies and gentlemen. På 3 timer. I mitt nye studio. Så får jeg prøve å komme tilbake igjen litt hyppigere nå som jeg har dette nye studioet. Og mailen min som ikke står på skjermen, den er jo enten tomprat@tjomli.com. Alle mine mailadresser er nå på tjomli.com, så jeg er tomprat@tjomli.com. Jeg er saksint@tjomli.com, hvis det er ting som er relatert til bloggen. Så det er bare å maile hvis dere har ting dere vil. Jeg skal ta opp en livestream eller i en podcast, så er det bare å sende mail med spørsmål eller tips. Det setter jeg veldig pris på. Hvis det er andre hyggelige meldinger dere har lyst til å sende, så går det an å sende det på mail. Men hvis dere har ting jeg skal ta opp i en livestream, eller reakte på, eller noe sånt, så er det bare å sende av gårde, så får jeg se om det er noe som lar seg gjøre. Her jeg sier at tannleger plager meg overhovedet ikke, men er jo mindre hessel og penger spart. Hvordan går det med linseprosjektet, så du bruker briller nå? Får ta noen kjappe på slutten her. Jeg bruker linse, dette er bare databriller. Så når jeg skal sitte og se på skjermen, så må jeg bruke briller. Men ellers så bruker jeg ikke briller. Jeg bruker bare linse, så det har egentlig fungert veldig, veldig greit. Så langt er jeg veldig fornøyd med det. Men uten briller så ser jeg tydelig på den avstanden, mobilavstand, og på lang avstand. Men akkurat det mellomskiktet, sånn 70 cm til et lite stykke ut, der som dataskjermen er, så ser jeg ikke så tydelig. Ingen av øynene mine er kalibrert til den avstanden, så akkurat på data som jeg har briller på.
Takk for hyggelige meldinger, Terje. På tampen, setter pris på det. Takk for alle som har superchatta meg. Det er jo en fin måte å støtte på. Du kan som sagt også støtte på å bli abonnent på bloggen, eller bli patron, eller handle bøger, eller merch, eller bilder på shop.koalia.no. Gå gjerne inn der og kikk i alle fall, hvis ikke dere har gjort det før, så om det er noe interessant der. Støtte arbeidet jeg gjør. Og så er jeg tilbake igjen med en podcast i løpet av uka. En Dag Sørås video i løpet av uka på Patreon. Og en livestream igjen en eller annen gang, kanskje neste uke. Yep. Og så er jeg bare god natt. Takk for praten.